velkommen til en ny episode av podcasten Level Backup med meg, Frida Danmo, som ikke lenger har en oversikt over hva dag det er, fordi det er helgedager opp og ned i mente, og så hjelper det ikke at vi spiller inn denne podcasten på en fredag. Velkommen, jeg har med meg i dag Carl Martin Hogsnes, Rune Fjell Olsen og Niklas Halvorsen. Hallo, folkens. Hallo. Hallo, alle sammen. Ja, da var siste offisielle fridag før jul, er hun har gjort. Ja, det er... Ja, det er sant. Er det? Ja. Ja, siste helgedag, liksom sånn røde dag. Mm. Er alle i mai? Ja. Alle i mai. Så det er alltid litt sånn tungt å tenke på. Men det er jo greit å få litt fri når det endelig er fint vær ute, og så får vi heller bare nyte av helgene og sånt som er foran oss, og så snart sommerferie. Hvordan har vi det i dag, folkens? Hva er det bra? Ja, det er litt opp og ned, og så både kjempebra og litt sånn tungt. For på den positive siden så har jo Twitch innført en ny sånn hot tub-kategori. Ja. Så, ja, dette er jo din mulighet til å streame mye oftere, Rune. Du sitter jo ofte i et hot tub og spiller og sånn. Ja, og det har vært så vanskelig med annonsører og mulige takedowns og sånne ting, så... Mm. Så ble jeg veldig glad for den nyheten. Det er hot tubs og bikini og beach, var det ikke det? Nei, hot tubs og okay. Et eller annet. Mm. Ja, for du sitter jo faktisk i et boblebad nå, ja. Mens vi spiller i podcasten. Ja. Absolutt. Og du har jo ventet på din sjanse til å vise frem hvordan du spiller spill, ikke sant? Mm. Men sånn helt seriøst, når jeg så det at de hadde innført liksom hot tubs som en egen kategori, så var jeg sånn, det må vi bare gjøre en dag. Det bør helst være mye bobler da, sånn at ikke det blir så veldig mye hud. Ja, da skal det være mye bobler og høyt vann, holdt på å si. Ja. Nettopp. Så ja, det her blir en veldig hard overgang da. Men på onsdag så var jo du og jeg, Carl, på Utøya. Det var vi. Og det har jeg liksom sånn aldri i verden forestilt meg at det kom, at jeg skulle gjøre det noen gang. Nei, det er jo i forbindelse med en 10-årsmarkering som nå er i år. Og da ble jo mange personligheter invitert, blant annet oss to. Mm. Til å være der og snakke om demokrati og snakke om hat, ekstremisme og mørke ting. Mm, ja, dette er jo ting vi er veldig opptatt av i utgangspunktet, så det var, selv om det føltes ubehagelig, så sa vi jo ja med en gang til å stille opp på det. Vi skal ikke snakke masse om det nå, vi kommer tilbake til det litt senere. Det ble jo filmet masse der, og vi har mange inntrykk som vi har lyst til å dele, men jeg har lyst til å si en ting. Og det er det at vi, altså i hodet mitt, så har på en måte Utøya vært et veldig sånn mørkt sted. Ja. Også et symbol på noe veldig mørkt. Men vi dro jo derfra med et helt annet inntrykk, fordi vi kom dit samtidig med masse skoleklasser, som bruker da et svært sånn demokratisenter som er bygd på Utøya. Det kommer folk fra hele verden, ungdom fra hele verden, for å lære om demokrati og bekjemping av hatprat og den type ting. Og de har med seg liksom overnattingsbagger og musikk, og så kassettspillere, se hvor gammel jeg er nå. Kassettspillere. Men de sto liksom og ventet på ferja, ikke sant, og satt på en sånn boombox med sånn glad popmusikk og sånt. Og så det er mye lys da, på Utøya. Og det synes jeg var, og så tenkte jeg om den øya hadde ligget der som en sånn symbol på død og fordervelse liksom. Og i stedet så er det sånn symbol på lys og håp, og det synes jeg var flott altså. Ja, det er helt sant. Selv om det var veldig tøft og veldig sånn trykkende, fæle stemning da vi var der og fikk en omvisning og sånn også. Det var jo en vegg blant annet som gjorde veldig inntrykk på meg, med sånne bilder av tekstmeldinger og veldig mye greier. Mm. Det var ganske tøft. Ja, nå legger vi en litt sånn trykkende stemning på denne podcasten her, men det må folk tåle, det må vi tåle, det må lytterne tåle, og så vi må forholde oss til det som skjedde på Utøya. Mm. Det har gått 10 år, og det er fortsatt viktig at vi både snakker om det, og at vi erkjenner at det skjedde. Så, det er en ting vi ikke kan glemme. Absolutt, absolutt. Ja, man kan ikke glemme det, og man kan ikke snu ryggen til at som ikke det skjedde. Man må på en måte se på det og si... Man må si nei til hat, man må si nei til høyreekstremisme, man må si at rasisme og hat ikke er greit. Nei. Mm. Så resten av podcasten blir vanlig, men dette er på en måte ting som, også, ingenting eksisterer etter vakuum, ikke sant? Og dette har på en måte preget min uke og din uke, Karl. Mm. Jeg var helt utslått i går, og så det var en
tøft. Det var egentlig, jeg ble litt lettet over at ikke vi skulle spille inn podcasten i går, for det satt så i meg fortsatt. Og det gjør, ja, det gjør jo fortsatt det, men det hjelper å få en ekstra dag bare for å, for å liksom prosessere det litt. Så ja, vi kommer som sagt tilbake til, til opplevelsen vår der en annen gang senere. Ukens hotteste. Denne veken har det jo skjedd ganske mye. En av de er jo grunnen til at vi har utsatt podcasten, men da kommer vi tilbake til i nyhetsspalten. Men nå skal vi snakke om Nordic Game Awards, som gikk for seg i går, altså torsdag kveld. Og det var det jo flere norske spill som var nominert, og noen av de gikk jo faktisk helt til topps i tillegg, tror jeg. Ja, det er jo en sånn litt merkedag dette her, fordi Nordic Game Awards har blitt arrangert i mange år. Og nå har det vært mye snakk om, også i stadig større grad, da. Når kommer den norske spillbransjen til å ta inn den svenske og danske og finske, liksom? Hvorfor lages det så mange færre spill, og er det så, også, ikke sant? For første gang siden Nordic Game Awards ble startet, har et norsk spill vunnet Game of the Year. Ja, det er en litt sånn merkedag, altså. Jeg kjente at jeg ble liksom sånn på samme, stolt på samme måte som når Norge slår Brasil i fotball-VM. Type stolt. Sånn Kurt Nilsen stolt. Kurt Nilsen stolt, ja, ikke sant? Men det var da Mørkredd som hentet hjem prisen for Game of the Year der. Og de vant også i tillegg i kategoriene Best Art og Best Game Design. Og Mørkredd er jo sånn type spill som, også det er jo et indie-spill, også uten tvil et indie-spill, og eksisterer det skiktet liksom av spill da. Det er ikke sånn AAA blockbuster, det er ikke Battlefield liksom. Men det var tydelig liksom allerede fra lanseringen at, at det tilhører på en måte det øverste skiktet da, innenfor dette her. Kjempefortjent og veldig kult at de vant den prisen. Så først og fremst bare gratulerer. Dette er viktig også for norsk spillindustri, at de ser at de kan konkurrere med, det er jo sånn lillebror-kompleks, ikke sant? Når man ser hvor mye de tjener på spill, og hvor mange spill, og hvor gode spill, og så videre, de lager i nabolandene våre. Vi har jo snakket om dette her før, men når Norge oppdager at de er gode i ting, det er da det blir dyrka. Nettopp. Så det er på en måte de samme mekanikkene som spiller inn nå i e-sport, norske e-sportmiljøer, ikke sant? Få fram noen internasjonale spillere og internasjonale lag som gjør det bra mot de beste, så skal du se det tar av i Norge også. Nå, jeg skal være liksom forsiktig med å også, kaste skygge over den prestasjonen, for det er en prestasjon. Men det var et litt lettere felt da, i år enn det har vært tidligere år. Ja, jeg skulle til å spørre hva som ble nominert. Ja, for det er litt interessant. I den kategorien så var da spillene Deep Rock Galactic fra Danmark nominert, Crusader Kings 3, Teardown og Noita. Det var de andre fire spillene som nominerte den kategorien. Og alle disse spillene er jo kjent for å være veldig gode, men også kjent for å være i det samme skiktet, og kanskje med unntak av Crusader Kings, som er litt sånn deep strategy. Paradox type, har jo sin egen sjanger, det vet du. Ikke sant? Det er lederne der. Men altså, det er jo spill jeg har hørt veldig mye bra om. Noita er jo veldig kult spill. Jeg har spilt det litt selv. Deep Rock Galactic har jeg hørt masse bra om. Ja. Så det er veldig gode spillere, selv om det kanskje ikke måtte de aller største AAA-satsingene i år. Da. Men det er fortsatt en bra mengde spill å kjempe mot dere, altså, på markedet. Ja, dette er toppspill innenfor... Jeg har inntrykk av at Deep Rock har spesielt mange sånne nesten sånn evangelistiske fans. Ja. Som bare, dette er det beste i verden, hvorfor har vi ikke spilt dette her mer? Dette er, don't sleep on Deep Rock, liksom. Ja, vi spilte jo det sammen også. Stemmer. Det var jo kjempeartig. Det var det. Vi spilte jo ikke nok til å bli gode i det, men vi spilte det nok til å liksom få et inntrykk, da. Og da så merket vi at det var ganske mye følelser rundt det spillet. Bare for å sette litt i perspektiv da, så i fjor så var det Control som vant den kategorien. Stemmer. Året før det så var det A Way Out. Året før det igjen var det et litt rolig år. Da var det et dansk spill som heter Echo, som ikke er så veldig kjent, men som har blitt litt sånn hyllet i indie-miljøer og sånne ting. I 2017 var det Inside. 2016 Cities Skylines. Og 2015 Wolfenstein The New Order.
Ja. Og neste år så skal da de norske spillene som kommer ut i år konkurrere da mot blant annet It Takes Two, Hitman 3, Valheim, Little Nightmares 2 og da kanskje Battlefield 6 som sannsynligvis kommer ikke til høsten. Ikke sant? Holder kanskje en knapp på It Takes Two der? Ja, med Valheim også. Det er en liksom dark horse på... Ja, ja da, absolutt. Mm. Så, men det er liksom allikevel at vi nå klarer å klatre helt i topps i den kategorien er sterkt også. Så det er ikke, jeg prøver ikke å kaste skygge på det, men jeg vil liksom gjerne løfte norsk spillindustri enda takk da. Jeg vil at de skal konkurrere mot It Takes Two, ikke sant? Ja, du vil ha et norsk control. Ja, jeg vil det. Jeg vil det. Det hadde vært fett altså. Men gratulerer masse til Hyper Games. Dette er svære greier, og det var kjempeartig å følge alle de som jobber der på Twitter i går kveld. Det er sånn ekte, sann glede og voldsom entusiasme, da, både fra dem selv og da fra hele det norske spillmiljøet. Det hagler jo med gratulasjoner og sånne ting, og det er fullt fortjent også. Det er kjempeartig. Hva har du spilt i det siste? Skal vi snakke litt om hva spennende spill vi har spilt i det siste, og Rune skal få lov til å begynne i dag? Ja, jeg begynner med et spørsmål som er en representant for veldig mange spørsmål som har kommet denne uka her, og det er da Mattis Hjelmerud på Patreon som spør dette her. Hva tenker dere om det nye spillet Biomutant? Kommer det en anmeldelse? Og på det siste spørsmålet så kanskje jeg vet ikke, altså jeg må da nevne at det kommer andre ting senere i juni som vi hverken kan bekrefte eller avkrefte at vi har begynt å spille. Men det er litt presset med tid akkurat nå. Men jeg har begynt å spille Biomutant, og jeg kommer til å fortsette å spille litt til, og kanskje det kommer en anmeldelse. Men jeg tenkte det var så mange spørsmål at det er helt åpenbart at mange lurer på om det er verdt å spille Biomutant eller ikke. Fordi konseptuelt er jo dette veldig, veldig sterkt. Og så man snakker om et veldig sånn annerledes type spill i en åpen verden, hvor du har elementer fra alt fra Breath of the Wild til Fortnite og andre liksom open world exploration combat-spill. Med veldig stor frihet i valg av stats på rollefigur og sånne ting. Du kan liksom legge stats inn i intellekt og strength og vitality og masse forskjellige greier, liksom, og få en spillopplevelse som endrer seg ganske mye, da, basert på hva du velger. Du kan legge til liksom muteringer på rollefiguren din etter hvert, og den vil liksom endre seg betraktelig, da, mens du spiller gjennom spillet. Og det er veldig spennende, når det da i tillegg foregår i en veldig sånn vakker verden, som er tiltrekkende, liksom, du har lyst til å utforske dette her, så tenker man at dette har jeg lyst til å spille, men er det bra? Og det som er litt spesielt med min opplevelse med det spillet, er at det er veldig vanskelig å svare på det. Fordi det er så mye potensial her, og så er på en måte, jeg veksler liksom hele tiden mellom, å, dette er fett. Og nei, dette var jo litt rart. For eksempel da, så er det sånn der slem eller snill system på plass her, hvor du må velge helt i starten da, om du skal liksom ta den slemme engelen eller den snille engelen og få poeng da, på den skalaen. Og den er liksom litt sånn, jeg valgte jo, ja ok, embrace the dark side fra starten av, men allerede fra liksom første mulighet til å gjøre noe snilt, så gjorde jeg det da. Jeg ikke å det høres ut som alle som skal spille Renegade Mass Effect. Ja, ja, ja. Jeg skjønner at jeg kan jo ikke gjøre det her. Nei. Så litt sånn mye pause, det er sånn broka progresjon. Du blir liksom avbrutt av dialoger hele tiden, og du får liksom ikke den følelsen av å bli invitert inn i en verden. Da. Det er liksom hele tiden, å, her er noe nytt vi må fortelle om, og så stopper du helt opp, og så er det dialog, og så får du gå videre, og så er det liksom et halvt minutt etterpå, så er det en nytt sett med dialog. Da. Men alt dette her er liksom startting. Jeg håper ikke at det fortsetter å være sånn gjennom hele veien. Så det er vanskelig å svare på om det er bra. Jeg har en følelse av at det ikke er så bra som det burde ha vært, eller kunne ha vært. Ja, jeg har sett en del negativ buzz om det. Ja, samme her. Men jeg tror samtidig at det kan være et spill som da er bedre enn det rykte. Jeg tror kanskje det har liksom ekstra sterk appell til litt yngre spillere. Det finnes åpen verden alternativer for voksne spillere som kanskje har mer for seg.
Men det er litt sånn et neste skritt, kanskje et nytt skritt da, for Fortnite-generasjonen, dette her. Og så noe en single player opplevelse som henter elementer fra ting de liker fra før, og som på en måte er et skritt nærmere liksom de der store voksne åpen verdensspillene som alle elsker, ikke sant? Skyrim og Witcher og Breath of the Wild, den type ting. Så jeg er sånn delt. Det er en veldig sånn average opplevelse, gjennomsnittlig opplevelse fra det spillet for min del, så langt. Og det kan gå begge veier. Det kan bli mindre gøy, og det kan bli mer gøy. Så det her er forferdelig dårlig svar da, på det spørsmålet. Er det verdt å spille? Men ja. Det jeg derimot kan si, jeg er helt sikker på at jeg har hatt det gøy med, er jo The Return of Vault of Glass i Destiny 2. Ja. Det, også, holy smokes også. Det der, vi snakket litt om det i spilluka også på tirsdag. Men den der følelsen av å sitte i og bade i liksom både masse nye mekanikker og et oppgradert raid, altså hvor ting er tilpasset Destiny 2 da, og abilities og sånt vi har der, samtidig som du har en sånn der bølge på bølge av nostalgi og kjærlighet da, fra ting du opplevde for mange år siden, ikke sant? Ja. Åh, det er så bra. Så er det jo litt betegnet da, ikke sant? Vi satt jo det første døgnet, så var det challenge mode, som betyr at her er det sånn race da, man blir først i verden. Også et eget emblem, hvis du fullfører liksom alt, alle challenges og sånt første døgnet. Og da er du underlevelet, så du gjør mye mindre damage på fiender, og de gjør mye mer damage på deg, enn det ditt power level egentlig skulle tilsi da. Så det første døgnet, vi brukte jo nesten et døgn på å komme gjennom det raidet første gang. Andre gang så står vi liksom på en hylle, bare smelter Templar på en face liksom. Så det tok liksom ikke lang tid da, fra det spillet var liksom, åh, dette er vanskelig, til åh, dette er fett. Og det er litt gøy å oppdage det også da. Så jeg fikk jo ikke Vision of Confluence på mitt første clear, men jeg fikk det på mitt andre. Nice. Hey. Fatebringere har jeg fått da. Ja. Det som er nytt nå da, er at de har jo forskjellige roles. Så her er det jo liksom Fatebringer må du jo få med Firefly. Det var jo det den hadde i Destiny 1. Det har jeg ikke fått enda. Men der kan du få noen helt sånne ville kombinasjoner av perks, ikke sant? Så det er et morsomt raid å farme. Så er det liksom alle de der til Gorgon Maze og Jumping Puzzles og alt det der liksom. Altså det er så god stemning da. I det raidet, og det er kjempeartig. Jeg ser det her i Level Up Community og Level Up Kartell da, på Discord. Det er liksom til enhver tid omtrent opp til flere raid-lag som er inne i Vault of Glass nå. Så det er tydelig at det er mange som har krøpet tilbake og, for å gjenoppleve dette, og dage Vault of Glass. Og det er artig også. Det er artig. Det er en fest, en sånn community-fest at det raidet har kommet tilbake. Var det første gang du var på VG, Nick, når ja, vi spilte deg? Det var det. Ja, stemmer det. Ja, det er kult. Det var da dere hadde video om, som tok så sinnssykt lang tid, var det ikke det? Jo, vi satt der. Hvor mange timer var det vi var på VG da? Spilte Vault of Glass på LAN? Ja. Var det 8? Ja, jeg tror også det var 8. Det var i hvert fall 8, ja. Det var faktisk litt færre. Jeg husker liksom møterommet med alle Playstationene stilt opp i et sånt... Knights of the Round Table opplegg. Ja, rundt bord. Ja, rundt bord. Alle var like mye verdt. Og pizzaer i gangen, husker jeg. Det var en herlig opplevelse. Jeg er så glad. Altså, det er nesten utrolig å tenke på at vi liksom lagde en dokumentarfilm om den opplevelsen. Mm. Fordi Vault of Glass, altså mine første møter med Vault of Glass, er liksom min sterkeste spillopplevelse noen gang. Da. Jeg rangerer den helt på topp over alt annet. Wow. Og det er mye fordi det er en kombinasjon av veldig kule bosskamper og mekanikker og samarbeid, men også liksom sånn der, de rolige periodene hvor det ikke er musikk engang, det er bare liksom ambient lyd, og du går gjennom trange mørke ganger, og så kommer du ut i Gorgon's Maze, og der må du holde deg liksom, så du må bare snike deg rundt. Hvis du oppdager det, så er det wipe, ikke sant? Så det er en kombinasjon av at du får de der refleksjonsperiodene i veldig, veldig vakre, kule omgivelser med utrolig intense mekanikker da, som gjør det raidet til en spesiell opplevelse.
Så nå er jo Bungie ute da, og spør hvilke andre raids vil du se bli hentet tilbake til Destiny 2? Er det et spørsmål? Kan det ikke bare tale? Ja, tale. Det er ikke så mange raids. Nei, jeg tror de kunne gjort for eksempel Crota's End, kunne de, hva pokker heter raid da? I Dark Below, Crota's... Ja, nå er jeg usikker. Ja, Crota raid i hvert fall. Ja. Det kunne jo blitt en dungeon, for det var jo sånn, det har jeg tatt solo, hele det raidet. det er litt sånn spesielt, stikker seg litt ut da. Men sånn... Det stikker seg litt ut, sånn som nettverkskabelen da vi tok det første. For eksempel, ja, for eksempel. Men Kingsfall er et åpenbart valg da, for et raid de kan ta tilbake. Fordi neste store expansion heter jo The Witch Queen. Er veldig fokusert på The Hive. Mm. Og det er på en måte en åpenbar mulighet da, til å hente fram liksom Dreadnought og Kingsfall og den type ting igjen da. Så det tror jeg vi kommer til å se. Men... Destiny 2 er på et OK sted nå også. Jeg vet ikke hvor lenge denne nyforelskelsen varer. Det kommer nok til å bli en nedperiode. Det er lenge til neste sesong og sånne ting. Men akkurat nå er det bare mye kos. Veldig mye kos. Så det er bra. Ja, kjæresten har tatt deg med tilbake på restauranten der dere møttes dette. Ja, det er litt sann. Det er litt sann. Men det er kjekt å kjøre til kosesleget sånn med det, Rune. Ja, det er ordentlig koselig. Det er ordentlig koselig. Og så er det digg, liksom, nå kjører vi gjennom raidet på sånn halvannen til to timer. Og om en uke så er det en time. Da vet alle hva rekkefølgen på Oracles er, man skal skyte og sånne ting, så... Kaste bare en granat inn, så er det ferdig. Ja. Ja, det var jo kommet en melding fra Bungie i forkant, da. At intern testing har vist at det kan være mulig å dytte bosser av kanten nå også. Det var jo... Lenge så sto vi bare og perlet med solar-granater på både Templar og Athian. Det er ikke fullt så lett å cheese de nå lenger, men det er en bug der inne som gjør at hvis du har en tether fra en hunter i kombinasjon med supplicants, også disse harpiene som eksploderer, og noen bokser som ligger rundt omkring på bakken, rundt bossen, Athian-bossen, så kan han instant dø nå. Det har skjedd med folk jeg kjenner, at de har bare vært der inne, og så har de bare dæva. Så, yes, cheese er en del av the game. Det er det, alltid vært. Det er utnyttelse av game mechanics. Ja. Nei, men skal vi gi ordet videre til deg, Carl? Det kan vi godt. Yeah. Jeg har jo først og fremst spilt et spill siden sist, og det er jo Near Replicant. Yeah. Og jeg har jo nå kommet, jeg har fått den første rulleteksten, og kommet sånn halvveis ut i da del 2, fordi det er jo sånn med Nier-spill at når du først kommer til rulleteksten så er du ikke ferdig. Nei. Du skal gjerne spille gjennom i hvert fall deler av det samme spillet en gang til med litt nye hendelser og ting og tang. Så jeg er jo der nå at jeg er liksom, jeg har spilt noe på nytt, men det skjer jo nye ting. Det er nye samtaler og nye scener. Så jeg er jo veldig spent på hvor dette her er på vei. Jeg har jo skjønt at det er det er ikke spoiler å si hvor mange endings det er, Nick. Eller? Nei, spillet forteller det veldig tidlig, føler jeg. Ja, for jeg har fått den som heter Ending A, ikke sant? Ja. Og så jobber jeg meg nå mot Ending B, og så er det vel en gjennomspilling til av det samme, som gjør at du får Ending C og D, og så er du enda mer etterpå. Så jeg har jo litt igjen, men jeg begynner jo liksom å kjenne igjen Yoko Taro i det her nå. Den første gjennomspillingen er jo veldig sånn klassisk JRPG, føler jeg. I hvert fall store deler av det. Men nå, i Ending B, så begynner å dukke opp litt andre ting som er sånn typisk mørke, deprimerende Yoko Taro-ting som, ja, som han liker å gjøre. Det er ikke bra, ass. Nei, det er ikke bra, ass. Det er ikke bra. Det er det. Det er, noen ganger så føler jeg kanskje at spillet anstrenger seg litt vel mye for å få deg til å grine. At det er litt sånn ting er litt for elendig nesten. Ja, for jeg hadde glemt hvor liksom... Jeg husker at noe av det var veldig trist. Mm. Men særlig når jeg liksom visste hva jeg skulle gjøre, og jeg skulle spille gjennom alt på nytt igjen. Mm. Det er litt nye scener der også. Som okay. Kanskje ikke hadde trengt å vært der for å gjøre det litt sånn ekstra trist. Ja. Og ekstra emotional. Mm. Det er litt sånn, ja, det er et monster der borte,
Skal du ta det monsteret, for det driver og terroriserer nabolaget? Så, ja, vi gjør det. Ja, det monsteret, det hadde 500 barn, det. Ja. Og nå kommer du til å høre hvordan alle barna har det. Så det er litt sånn. Det er litt sånn der henchman-diskusjonen fra Austin Powers-filmen. Ja, på en måte. Det mm. føles litt sånn noen ganger. Bare at det er jo genuint, da. Og ofte så funker det. Men det hender at det kanskje smøres på litt veldig mye, da, føler jeg. Men ja, det er veldig kult å oppleve det, for det er et sånt unikt spill. Så jeg skjønner hva folk mener når de sier at det er litt klønke, selv om dette her er jo mer moderne og mer finpussa enn det originalen var. Men det er for eksempel en del hvor du skal gjennom en ørken, hvor du da må følge etter en karakter som løper fortere enn du går, og veldig mye saktere enn du løper. Å nei! Og den delen er lang. Mm. Og det er sånn... Hvorfor gjør man det? Jeg vet ikke om det er gjort med vilje, men det er så frustrerende. Vel, altså, det var jo en sandstorm der, da. Så... Ja. Hvor kommer jeg fra? Ja, det, det der er jo en sånn kjempesvær ting, liksom. Hvorfor ja. Er det sånn? Hvorfor, det er så mange spill som er sånn. Ja. Ja, det er jo en ting, liksom. Ja. Som, er, som alle som har opplevd det kjenner igjen. Mm. Fordi det er så frustrerende. Men... Mm-hmm. Men ja, jeg liker jo karakterene bedre og bedre. Jeg synes det er veldig morsomt hvor vulgær Kaine er. Mm. Og den kontrasten mellom, fordi hovedpersonen, i hvert fall veldig i starten av spillet, så er han en veldig sånn typisk JRPG-protagonist, med sånn, sier til de andre på laget at liksom, dette er bra, dette får vi til, og det er så hyggelig at vi er her og slåss sammen. Og der, jeg husker ikke nøyaktig hva han sier, men når han og Kaine slåss sammen en av de første gangene, så er det sånn, I'm so glad you're here with me, Kaine. Og så kommer det fra henne sånn, shut the fuck up. Og det er gøy. Det er sånn, fordi hun skjøtter totalt ned den der overpositive anime-protagonisten, ikke sant? Mm. Så det er morsomt. Men ja, jeg er veldig nysgjerrig nå på hvor resten er på vei. Litt blandet følelser om å måtte spille gjennom den samme delen mange ganger, så jeg håper at det spices opp litt, men jeg får se. Yeah. Forløpig ganske, ganske positiv. Men det er bra. Jeg må få spille det her selv en gang også. Nick, har du lyst til å fortsette? Ja, for da kan jeg nevne, for jeg er jo nå ferdig med Nier Replicant. Ja! Ja. Og det er sånn, ja, som jeg sa, jeg er helt enig at ting blir litt for... Nå skal vi få rett å føle ting, altså. Ja. Og mye av det var også at, ja, igjen, det er spesielt i Player 2 2. Mm. Der er det mange nye greier, altså. Bare sånne små ting som skal få rett å føle deg, du skal føle deg litt mer, rett og slett, enn det du gjorde i originalen. Mm. Men det som er så gøy er at det er, dette er en sånn remaster gjort riktig, altså. Bare det at de har lagt til alle de tingene som de ikke fikk lagt inn i det originale spillet. Det er en ting, så det er alltid så gøy når det dukker opp noe nytt, som fortsatt er en del av historien, liksom. Mm. Jeg vet ikke om du er der, Carl? Det er en båt. Jeg har vært på båten. Du har vært på båten? Har du gjort ting på båten, liksom? Ja, det er jo playthrough 1, er det ikke det? Nei, det er playthrough... Ja, det er kanskje 1. Og, ja, det ja, er 1, har... så klart. For det er jo en båt hvor du går inn i en sånn, liksom spøkelsesskip. Ja, for det er nytt. Det er nytt. Alt er nytt? Alt er nytt. Inkludert liksom bossen etterpå? Ja. Ok. Og da tenker man liksom bare, hvordan er dette her satt sammen i hovedhistorien? Mm. Hvem vet, kanskje det dukker opp noen informasjon i Player 2, altså, I don't know. Ja, ikke sant. Men den siste slutten, det er en sånn, det var jo den jeg var mest spent på, liksom, det må jo være en grunn til at det spillet er kalt 1,5, med den rare kvadratrot- titteren sin, liksom. Mm. Mm-hmm. Åh, det var fett, ass. Det er egentlig bare veldig gøy når et spill som du er så godt kjent med plutselig skal gjøre en helt ny ting. Det er liksom spennende uansett. Men en ting som jeg lurte litt på. Ja. For det dukker jo opp en bok hjemme hos deg. Ja, fordi det er også en ting. Ja, for er det nytt? Eller var det DLC eller noe? Det var DLC, men ja. Nå er det koblet mer til historien. Ok. Og det, det er en del spørsmål der, for å si det sånn. Ja, for jeg kan ikke stille det spørsmålet jeg har lyst til å stille, fordi det er spoiler.
Men, ta chillen litt med deg her, ja. Men jeg må spørre deg om det off-cam, Nick. Ja, fordi det var deg jeg sa, hva i? Ja. Hvordan er det dette fungerer? nei, jeg liker bare det at de har vært ting som de var litt dårlige på å forklare, blir mye mer fokusert på. Vi vet, jeg vet mer om karakterene nå enn det jeg gjorde første gang jeg spilte. Det kan også, fordi at det er litt mer voksen nå, det er en ting, men det er bare, jeg merker plutselig at, det sa ikke den karakteren siste gang. Oi, nå fikk vi vite mer om dette her, han og hun og den og sånn. Så det er bare sånn, igjen, det er sånn en remaster skal være, føler jeg, at de har tatt vare på det originale spillet. Den nye gameplay også er bare, det gjør så mye. Ja, for jeg er litt sånn usikker på om jeg vil kalle det en remaster eller en remake. Ja. For det er en sånn slags mellomting. Ja, det er det. Det er, er det liksom den beste remasteren jeg har spilt, eller er det en remake? Jeg er ikke helt sikker. Nei, sant. For det er jo ikke på Final Fantasy 7 remake-nivå i det hele tatt, men nei, det er på en måte, det er mer enn Mass Effect har gjort, for eksempel. Ja, det er liksom, og det skal så lite til også. Legg til et par ting. Vis oss hva som er den ødelagte gaten i Demon's Souls, liksom. Er du så vanskelig, altså? Sant. Åh, tenk om de hadde gjort det. Tenk om de hadde bygget opp den, ikke sant? Ja, det er mange sånne ting, da. Og, nei, og så var det egentlig bare igjen det at du kan spille gjennom hele spillet, og bare bli skikkelig, skikkelig emotional igjen. Dette er et vanskelig spill å komme seg gjennom, sånn sett. Historien er kjempefin, synes jeg. Men det at du da til slutt kommer til det området der det er helt nytt innhold, Det var så gøy. Og jeg gleder meg til å liksom bare gå skikkelig dybden på hva det er. Nier er bra. Kommer noe greier rundt det. Og det siste jeg har spilt er at jeg hoppet tilbake inn på Last of Us 2. Etter, ja. Siden det var snakk om noe PlayStation 5 kunne spille i 60 bilder og sånn. Så hadde jeg lyst til å hoppe inn. Fordi, selv om du vil lite 2 av 10? Ja, en av 10, ja. Fordi det er... En av 10? Neida. Etter, nei, men et eller annet har skjedd med meg etter Returnal. Etter minus 7 av 10 på det. Ja, ja. Det var gjerne noe med deg. Det var sånn... Nei, men jeg har begynt å tenke veldig mye på hvordan payoffs i historier og sånn. Hvordan ting skal avslutte. Hva du føler når du er ferdig og alt det her. Så da tenkte jeg at, vet du hva? Nå skal jeg hoppe inn. Kanskje jeg tok feil av The Last of Us part 2. Så derfor har jeg hoppet inn igjen, for å se. Og så skal jeg filme alt sammen, for det hadde vært gøy å... Last of Us 2 er et så rart spill. Jeg føler at det er... De kunne gjort én ting annerledes, så hadde jeg hatt det som en tier, liksom. Og det er litt rart. Og jeg vil bare finne ut nøyaktig hvorfor jeg synes det. Så det... Det ser interessant ut. Ja. Yeah. Mm. Du er på en måte litt sånn arkeolog... spillkritiker inni en opplevelse. Det er spennende, altså. Ja, så er det så gøy at det er... For et år siden så bare, dette trenger jeg ikke å spille igjen, men nå er det bare sånn, vet du hva, la oss gi det en ny sjanse. Det får jo så god mottakelse, liksom, så jeg må gi det en ny sjanse. Jeg er spent på å se om du enten finner ut hva det er som ikke treffer deg, eller om du endrer mening, eller hva som skjer. Veldig spent. Ikke sant? Det fikk jo toppscore av både Rune og meg. Mm-hmm. Vet ikke hva du ville gjort, hva du ville gitt til Frida? Jeg hadde gitt det av samme. Ja. Jeg har bare blitt enda sikrere på den tieren, altså. Det er et sånt spill som kommer til å stå igjen, som et av de største og viktigste spillene jeg har spilt, da. Rent personlig. Når jeg ser opp igjen liksom noen av de sekvensene, sånn hvor du går litt tilbake i tid, og du er på den... forfallende dinosaurparken og sånt. Det er så bra laget, liksom, sånn narrativt, da. Jeg synes det går liksom sirkler rundt så mye historiefortelling i spill, på både dialog og relasjoner. Og det er, jeg har blitt enda sikrere på, da, i ettertid. Ok. Skal jeg ta over, Nick? Ja, jeg er ferdig. Tingene var egentlig ganske rolig her, men jeg har fortsatt litt på Pokémon Snap, tatt masse fine bilder der. Og nice. Så har jeg tatt German i Bloodborne, og så har jeg spilt masse Dwarf Romantic, egentlig. Du bare hoppet rett forbi den, liksom. Du hoppet rett forbi, så du har rundet Bloodborne? Jeg har rundet Bloodborne. Oh, one of us. One of us. Hva føler du nå, Frida?
akkurat nå er jeg ikke stresset av, for dette har jeg planlagt å snakke om i ganske lang tid. Jeg ble ferdig med dette her forrige helg, men så skulle jeg selvfølgelig rune av pause fra podcasten. Så du holdt det hemmelig når vi hadde podcast forrige uke? Jeg holdt det hemmelig ganske lenge. Nick har visst om det, fordi at han måtte vite om det i en annen setting. Men jeg ble forrige helg, så tok jeg... jeg tok vel egentlig resten. Jeg tok fullført The Old Hunters, jeg tok Gurman og tok Moon Presence. Jeg kjenner det liksom, det svulmer inni meg, Frida. men jeg blir så nysgjerrig på hva synes du? Hvordan føles det å ha kommet seg gjennom et FromSoft-spill? Bloodborne hos meg er jæklig complicated. Og nå skal jeg... Dette kan bli litt langt, så jeg skjønner at folk er litt lei av FromSoft, men nå er det min tur. Ja, bare din tur. Yes. Own it. Bloodborne er et spel jeg har hatt veldig mye... Kan jeg bare avbryte litt før vi går for langt? Ja. Fordi nå sitter det sikkert hvertfall noen da, de som hører på, ja, men jeg vil høre om Dwarf Romantic. Du sa noe om Dwarf Romantic. Dwarf Romantic er kjempegøy. Knall. Ja. Ok, sorry altså. Ikke sant? Nei, Bloodborne er et spel jeg har hatt et ekstremt forhold til i veldig mange år, fordi at det har vært en så stor ting i level-up-sammenheng, og det er en stor ting her hjemme, og jeg liker settingen, jeg liker storyen, jeg liker alt det greiene der. Jeg har bare ikke klart å komme meg inn i gameplayet. Og da at jeg har jo sett alle Vati sine videoer om historien, så jeg kan jo historien inn og ut. Jeg har sett dere spillere på Let's Plays og på streams og alt mulig rart. Så jeg tror jeg har en litt annen oppfattelse av å spille det nå. For dette var ikke en, på en måte en første playthrough på en måte. Vi satt vel faktisk og spilte det under julebordet vårt for et par år siden også. Vi hadde tatt med oss maskiner og bare, ikke sant? Bloodborne. Ja, så det er, og jeg har jo prøvd på det en gang før. Og jeg har slitt meg gjennom det, og kom meg ganske langt. Det var rett før Shadow of Yharnam. Men jeg bare kom ikke inn i det. Alt føltes som en vegg. Ingenting var gøy. Da å farme Blood Vials var noe dritt. Så da jeg gjorde annerledes nå, var at jeg fikk meg en PlayStation 5. Hadde ingen spil til da. Tenkte, faen, kanskje jeg skal begynne på dette her. Og hadde med meg Petter som guide. Ja, det er lurt. Mm. Så jeg har blitt guidet litt gjennom. Kanskje fått The Blood Bjørn Experience. Bare her hjemme. Og da var noe annet, altså. For plutselig så kunne jeg få beskjed om hva jeg gjorde feil, hva som var lurt å gjøre, hva små ting som jeg har vent meg til fra andre spill, som ikke funker i FromSoft-spill. Og plutselig så gikk jo ting som en lek. Mm. Jeg tror Ludvig var første bossen jeg trong mer enn 10 forsøk på. Og så jeg bare kjørte gjennom dette her, og var støkk på Orphan of Course en god stund, da skal jeg si. Den tok meg et par dager. Men jeg hadde... Du har spilt alt. Ja, jeg tok alt det. Så da jeg satt igjen med, var en sånn følelse av at dette er et spel jeg har hatt kjennskap til i lang tid, men har også hatet litt for min egen del i lang tid. Så den opplevelsen av å spille det igjennom, ble litt overskygget av alt da, den irritasjonen jeg har hatt til å spille i 3 år etter første playthroughen min. Ja. Sånn at det var en sånn ubalanse der, og da tror jeg rett og slett er fordi at jeg har ikke likt dette spillet her, gameplay-messig, for min egen del, i 3 år, og så plutselig liker jeg det i veldig kort tid. Så jeg spilte gjennom hele dritten på nytt igjen, jeg. Wow. Oh, ja. Wow. Det er akkurat sånn som jeg gjorde. Ja, men det er jo en del av opplevelsen å få den der New Game Plus greia. Nei, hvor du... jeg tok ikke New Game Plus faktisk. Nei, det var nei, men det gjør ikke noe. Men bare det at du liksom, du starter på nytt og du har lært så mye. Så det blir jo en sånn victory lap ofte. Ja, og da spilte jeg gjennom det alene. Og da merker jeg innimellom litt mer at jeg satt meg selv litt fast. Men da var noe annet. Og dette har ikke du visst om heller, Nick. Ok. At jeg har spilt gjennom det 2 ganger. Nei, what? Ja. Så jeg tok Orphan of Course på nytt igjen forrige helg. Gikk vesentlig greiere da. Jeg tror jeg tok han på 6. forsøk. Så jeg, på en måte, du føler den progresjonen. Og jeg merker det med en gang. Jeg på en måte bare startet på nytt igjen. Startet i... Med Old Yharnam og hele greien der, hvor mye lettere det går, fordi da har du kommet inn i det. Og jeg, selv om jeg alltid har fått den mestringsfølelsen av bossene når jeg har tatt det, selv i min aller første playthrough for 3 år siden,
jeg innser at jeg liker Bloodborne. Jeg har havnet inn forbi. Jeg har jo litt sett igjen. Jeg tror nok fortsatt ikke jeg er på å putte det på toppen av topplisten min for all time, så jeg er ikke helt i deres... Jeg driver og ser på dette her plaskebassenget av fanboys som dere har lagd for Bloodborne. Mm. Jeg driver og ser litt på det, vurderer å dyppe tjene min litt i det. I give it time. Yes. Men jeg innser litt da at jeg har lyst til å starte en ny playthrough rett etter jeg er ferdig med det, og gjør det, og nå sitter og vurderer å kjøre en ny playthrough med en ny bild. Da gir aldri jeg med spill. Så dette spillet har jo helt klart nok med seg. Ja, men det er noe med det, fordi det er ikke mange spill jeg heller spiller gjennom mange ganger. Men FromSoft-spillet har noe ved seg som gjør at det er gøy å spille mange ganger. Mm. Ja, alle FromSoft-spillene jeg har spilt, min inngangsport var jo også Bloodborne. Mm. Alle unntatt Dark Souls 2 har liksom bare umiddelbart startet på en ny playthrough. Mhm. Det er noe med den også, som, ja, hvis du først gjør det liksom, så da er du hooked. Mm. Og nå har jeg ikke lyst til å liksom ødelegge en vakker ting ved å pushe noe her, men hvis du er ute etter noe nytt nå, Frida, nei. Så har Dark Souls 3 veldig mye av den samme fysikken og samme... Ja, for her er tingene, jeg har tenkt litt på dette her, jeg har fått spørsmål om det hjemmefra, og tingene da, at jeg synes Bloodborne sin setting er veldig kul, jeg synes egentlig ikke Dark Souls har den samme appeal. Så jeg har ikke den like store interessen for universet. Som, kan jeg få lov til å presentere deg for Sekiro? Ja, for tenker jeg at Sekiro har jeg vurdert å ta opp igjen, for da har jeg jo begynt på, da likte jeg jo egentlig veldig godt. Men Dark Souls tror jeg ikke at jeg kommer til å starte på. Ja, men det er kult også. Hva med Demon's Souls? Men nå er Frida mett, ikke sant? Vi må vente til Frida blir sulten igjen. Ja, ok. Ja, hun kommer til å kjenne på den der itchen, liksom, at det kommer til å komme rykninger. Det er jo derfor jeg ikke har snakket om at jeg har spilt Bloodborne før nå, fordi at jeg ikke ville ha på en måte masse spørsmål om hvordan går det, og har du fortsatt, og sånne ting. Og jeg, akkurat nå, så har jeg ikke, jeg sitter ikke her og tenker på at jeg har lyst til å spille Dark Souls. Mm. Så jeg er kanskje litt sånn weirdo her, som ikke på en måte går all in i FromSoft universet, men jeg tror det er litt fordi hele opplevelsen og inntrykket mitt av Bloodborne er så, har gått over så lang tid, og har kommet fra så mange vinkler, at jeg kanskje ikke ble like fort dratt inn da, som kanskje dere har blitt. Egentlig så er jeg nesten litt sånn skuffet over at du likte det så godt, fordi det er litt rart det der. Jeg har opplevd det liksom, hvis du ser på spillredaksjoner, og så om det er sånne som oss, eller om det er mer sånn entertainment-baserte, ofte så er det sånn at du enten er veldig inne i Soulsborne, eller så er du veldig ikke inne, og at det er sånn jevnt over at hele redaksjonen er enten ikke spesielt glad i de spillene, eller ekstremt glad i de spillene. Mm. Og det har vi eksempler på her i Norge også. Jeg vet det er redaksjoner rundt omkring som lager podcaster og sånt, som er veldig sånn, FromSoft, hva er det den der kulten mener? Det her er jo ikke, og så, ikke sant? Mens vi er veldig inne i det, ikke sant? Og det synes jeg er litt interessant, fordi jeg tror det sier litt om på en måte den, hvordan den entusiasmen kan spres da, hvis du først har en eller to personer som har kommet seg gjennom en hel FromSoft-opplevelse, og sitter igjen med den der sterke inntrykk av at «Åh, nå har jeg overvunnet noe fantastisk, og da, dette er det, sant, jeg er på innsiden». Og så får man lyst til å ta en del av den følelsen, og så sprer det seg liksom fra person til person da, gjennom redaksjonen, ikke sant? Og det var jo 100% på grunn av Svensen, at alle vi nå kanskje har spilt et FromSoft-spill. For han kom inn og elsket Dark Souls, og så fikk han meg til å spille det, så fikk jeg rundt til å spille det. Nick, du spilte det kanskje uavhengig av Svensen? Ja, jeg hadde spilt det samtidig som Svens. Mm. Ja, ok. Men det har spredt seg som en brand, altså. Mm. Ja, det har det. Men jeg vil jo også si at det er fortsatt ting til i Bloodborne som jeg er kritisk til. Jeg synes fortsatt at... jeg vil fortsatt være litt en thorn in your side. Neida, jeg... Tingen er at jeg synes fortsatt at Bloodwild-systemet er litt teit.
Og det er rett og slett fordi at hvis du kommer inn i ting, og det er det jeg har hørt folk snakke om, at på et tidspunkt så bare får du uendelig blood vials. Og da går greit hvis du skjønner hvordan ting funker, men det som var min forrige playthrough var at det var så mange ting jeg ble støkk i, som gjorde at jeg hele tiden gikk tom, og da kommer du aldri inn i det. Fordi at jeg husker fortsatt den irritasjonen over jeg som skulle ta Vicar Emilia, gå der, bruke opp alle blood vials mine, må bruke lang tid på å få tak i nye, og så kan jeg ha et nytt forsøk, som det har gått såpass lang tid siden sist, at jeg ikke får kommet ordentlig inn i det, og da er en destruktiv sirkel. Og jeg skjønner hvorfor det er det, fordi at det har noe med liksom, ja, du har begrenset med ressurser og sånne ting, men jeg tror at det ødelegger for en del ting. Og det ødelet veldig for meg første gangen, men nå gikk det greit, for nå på en måte fikk jeg den guiding som jeg trenger for å komme meg inn i dette her. Men jeg synes fortsatt at systemet er tungvint. Jeg synes altså, det er bedre med Estus, sånn som du har i dag, Sols. Men det er jeg enig i det, sånn utgangspunktet. Men grunnen til at de innførte det, eller grunnen til at de la bort da, Estus-systemet, hvor du får refillet den flaska hver gang du dør, liksom, det er jo fordi du har her et veldig mer sånn action-fokusert gameplay, hvor du får tilbake helse. Hvis du umiddelbart gjør damage på de som har skadet deg og de som er rundt deg og sånne ting. Og derfor så vil de ha et system hvor du ikke kunne lene deg på at helse bare kom tilbake hvis du døde, liksom. Eller du kunne, ikke sant? Nå er det et eller annet et maskineri på utsiden her som slår ut litt, så jeg skal bare ta og lukke et vindu. Så, men jeg også er mer glad i Estus-systemet. Jeg synes det er på en måte sånn tillegg, for den kan du oppgradere, ikke sant? Og gjøre den mer potent og ha flere ladninger og sånt underveis. Mm. Ja, sant. Da, jeg er litt omvendt. Ja, ja, fordi Bloodvile-systemet plager meg ikke nå lenger, men det er fordi jeg kjenner Bloodborne så godt. Men da jeg spilte det den første og andre gangen, så kjente jeg meg igjen i det du sier nå. Det er liksom det å ikke ha tilgang på healing, selv om du føler at nå begynner du å kunne det. Det er litt frustrerende. Det er det, og det ender opp med at du kommer ikke inn i det, for du må bruke så mye tid på det. Så da synes jeg synes fortsatt at det er et ikke helt... Nå er det selvfølgelig, skal de klippe plenen? Ja. Ja, derfor nå, jeg håper det ikke slår ut alt for mye. Det går sikkert bra. Ja. Men jeg tror at den måten å fortelle historier på ikke er helt my thing. Jeg vet at mange liker den veldig godt, den at du må grave litt og sånne ting, men jeg synes at det blir litt for vagt, som gjør at jeg sitter her og kommer meg ut på... Jeg følger med på cutscenes og hva NPC'er sier, og ser på item descriptions innimellom, sant? Og så plutselig så skal jeg ut og ta rom, og så sitter en fyr i en stol, og jeg bare, hvem er du? Hvorfor er du her? Hvorfor er du en pave? Sant? Og så det er liksom... Så da sitter jeg bare sånn... Hvem er ditt da? Hvorfor er det sånn? Også, det er jo Ronald McDonald som er grunnen til at The Scourge of Beasts begynte. Det er jo da at jeg synes at ting er litt... det er litt vanskelig å forstå ting. Jeg er veldig glad jeg har Vati som kan fortelle meg hvordan ting funker. Hvordan ting er. Fordi for meg så funker det på grunn av Vati, egentlig. Det er jo en veldig rar ting, egentlig. Ja, det er en rar ting. Fordi første gang jeg spiller gjennom et FromSoft-spill, så bryr jeg meg ikke så mye om historien. Da bare tenker jeg på stemningen og bare tar innover meg liksom, omgivelser og sånn. Men det er så gøy. Men så etterpå, det er da det er gøy å liksom grave i lore og sånn, synes jeg. Mm. Jeg er helt motsatt. Jeg gjør det på starten. Ja. Det er det som er så magisk, med liksom bare å ikke vite noe. Bare, ok, hva skjedde her før jeg havnet i dette universet? Så leser du item description, så plutselig så begynner du å se disse sammenhengene da. Spesielt med Sekiro, bare du finner denne fingeren, hvem er det som har hatt den, liksom? Begynner å snakke om aper, og jeg elsker sånn, og måte å bygge historien på. Det kan hende jeg kommer til å gjøre det mer nå når Elden Ring kommer. Nå som jeg vet hvor mye det er å grave i, liksom. Ja, for det er det jeg gleder meg mest til. Det henter en liksom George R. R. Martin til å lage bakgrunnen. Ja, ikke sant? Så kanskje det er verdt å grave litt ekstra første gangen. Ja, men dette er en sånn kjempestor og veldig spennende diskusjon da, hvordan man forteller historier i spill. Og der er det jo to sånne hovedretninger, kan man kanskje si. Og det ene er, hvis utviklerne først og fremst har sett på spillene som en opplevelse, og så en reise, og så at du er blir bare plassert midt i noe som har historie både før og etter og underveis og alt mulig rart, men det vet ikke du da, fordi du er helt fersk i denne verden her, ikke sant? Og en mye mer narrativ, og da er jo på en måte The Last of Us Part 2 og
Bloodborne to gode representanter for hver sin retning her, ikke sant? Jeg setter pris på begge deler, men jeg er ekstra glad i, tror jeg, den type historier som er mer opplevelser, hvor det er masse historie, men det er på en måte fokusert på den der følelsen av å være til stede i denne verden som er viktigst, da, som kommer først. Ja, for den kan jeg forstå, og jeg har jo spill som fokuserer veldig lite på måte, den historiefortellingsbiten, og jeg liker det veldig godt. Det kan hente litt ting og koble ting litt sammen selv, men jeg synes Bloodborne har en historie som både er in your face, men han vil ikke fortelle deg en dritt om det. Så det er liksom, og da opplevde jeg, når jeg plutselig var der og skulle ta om, og der sitter fyren i stolen, og jeg bare sånn, dette er veldig in my face, jeg burde visst hvem dette er og greie, men jeg klarer ikke å koble ting, for det er ikke sånn hjernen min funker, og da gir meg litt sånn, det gjør at jeg føler at jeg har misset et eller annet, at jeg ikke har fulgt med, og da, så da blir det på en måte mer en sånn følelse, og da liker jeg ikke. Nei, men jeg tenker ikke nødvendigvis at du skal vite hvem han er. Nei, men jeg tenkte ja, at her har jeg misset det, sant? Og det er, så det er litt problemet med på en måte sånn jeg opplever, da, er det at jeg tenkte at dette burde jeg ha visst. Eller, for jeg visste jo at historien er vag, og at du må lete og granske mye for å finne ut av ting. Så når det da kommer plutselig litt store ting, som er mitt, liksom bare er veldig tydelig rett der, så tenker jeg at, ok, har jeg misset et veldig stort og viktig klu en plass? Så det er litt, jeg vet ikke helt hva jeg synes om, eller, jeg skjønner at den historiefortellermåten funker for veldig mange, han funker bare ikke for meg. Jeg vil egentlig da jeg prøver å si. Mm. Og da handler det litt med at jeg er dårlig på å huske navn, jeg er dårlig på å huske stedsnavn, så da plutselig blir kastet et navn her og der, og så prøver jeg liksom på sånn, hvem var det igjen? Hvordan funker det igjen? Så jeg må få litt sånne ting invitert seg innimellom, merker jeg. Ja, det var litt sånn når jeg spilte i Bloodborne første gang, og Carl prøvde å forklare meg historien sånn innimellom, så var jeg litt sånn, hæ? Ja. Hæ? Men jeg husker at du var ikke noe særlig interessert heller. Nei, jeg ville ha opplevelsene. Jeg ville bare bade i inntrykkene. Men her tror jeg igjen kommer problemet at jeg har hatt så mye forhold til Bloodborne før, for jeg har jo sett alt av videoer, jeg har hørt at dere snakker om historien og sånne ting, så jeg tenkte at jeg hadde en viss idé. Men så jeg tenkte at, ok, jeg har i hvert fall nok knagget til å henge ting på, at jeg kan kunne klare å henge med i historien som skjer her. Og når jeg ikke klarte da heller, så havnet det mer på en måte at dette var min feil. Så jeg tror det er en blanding av jeg klarer ikke å skille opplevelsen min nå og all den bagasjen, Bloodborne-bagasjen jeg har med meg inni dette spillet her. Jeg kan jo si såpass da at nå har jeg jo spilt gjennom Bloodborne sikkert 8-10 ganger eller noe sånt. Jeg har hørt på Carl snakke masse om historien. Til og med lest litt lore ved siden av også. Men jeg hadde fortsatt ikke klart å lage en korrekt, detaljert recount av den historien. Jeg hadde ikke klart å gjenfortelle historien i Bloodborne fra til å. Det hadde jeg ikke klart. Nei. Men det er greit. Jeg synes det er greit. Men det er deler av historien. Liksom surface-historien kunne jeg nok lage en recap av. Men ikke liksom alle de connections mellom forskjellige karakterer og hvor de befinner seg og hvilken drøm er det og sånne ting. Det hadde jeg ikke klart. Og det er kanskje litt da at siden jeg har hørt så mye om det, så hadde jeg hadde lyst til å få meg historien, for jeg liker så godt historiesettingen, og jeg tror det er da som blir en liten sånn crash, for jeg er ikke helt på de sider unnom at jeg på en måte bare godtar at historien er der og nyter alt det andre, for jeg har lyst til å få meg historien i tillegg, og jeg synes da er spillet gir det vanskelig for deg å finne ut noe av historien. Vanskelig. Det gjør det, det er helt sant. Så dette er dette. Nå snakker jeg litt sånn kritisk om det, men jeg innser at jeg egentlig har blitt veldig glad i det. One of us. Så nå skal jeg ta en arcane build, er jo planen da. Oi. Ja, fordi, det har jeg aldri gjort, faktisk. Ja, for kan jeg stille noen spørsmål? Ikke heller. Bare noen raske spørsmål, liksom. For jeg har jo ventet på denne revealen her lenge, jeg også, liksom. Ikke lenge, en uke, liksom. Ja, fordi, hva ble favorittvåpnet ditt? Jeg har brukt såklyver hele veien. Ok. Det gjorde jeg første playthrough også. Aha. Jeg har kos med meg da. Jeg har lyst til å ha en arcane build sånn at jeg kan ha Moonlight Greatsword, for da er vel et arcane våpen der, ikke? Jo, det er vel strength og arcane, er det ikke det? Ja, det er noe sånt. Ja. Det er bare at jeg har lyst til på en måte å ha en build så jeg kan bruke det på gøy, for jeg synes det ser kult ut. Ja, det arcane er altså ganske kul, altså. Det kuleste våpenet, kanskje.
Ikke sånn der Kane-person. Ja, jeg synes den Kane er... Det er ikke så mange av dem. Den Kane er så kul. Hva er favorittbossen din, Frida? Jeg synes kanskje... Det er, jeg innser at jeg synes Old Hunters DLC-en egentlig er veldig bra. Jeg, i starten så var jeg skeptisk, nå liker jeg den veldig godt. Jeg tror kanskje det er Orphan. Yeah. Fordi at den er så jæklig weird. Og ja, kul. Jeg elsker det. Ja. Elsker det. Mm. Det hele setupen og build-upen til den fighten, og selve fighten. Og når man begynner å tenke på hvem det der er, så er hele pakka. Det er en sånn mikrohistorie i Bloodborne. Eller ikke mikro, den er jo ganske stor og viktig. Ja. Men sånn, hvis du tar bare historien om Orphan of Kos, og gjenforteller den, liksom, så er det en dødsbra. Den er så, sånn, så kul. Ja, det er en boss som slåss med morkake og sier det. Det er sånn, ja, vel, yes. Bloodborne. Here we go again. Er det den bossen du hadde mest problemer med også? Det er det som tok lengst tid. Ja. Første gangen, i hvert fall. Ja, Det var ikke Wet Nurse. Fordi jeg synes den var... Nei, det var ikke Wet Nurse. Ah. Den var relativt grei. Jeg skjønner ikke. Men jeg visste cheesen da. Bare cheesen? Er det det ja, altså, der? Ja, altså, med en gang det kommer, med en gang det blir mørkt, og bare springer du i sirkel til det ikke er mørkt lenger, ja. så denger det rundt. Det er helt fint. Mm. Nei, Wet Nurse er for vanskelig, ass. Jeg har aldri slitt med Wet Nurse. Det er for mange moving parts. Og den verste bossen er Mikkelars. Den synes jeg er bare teit. Den liker jeg ikke. Nei, den er litt sånn klønete. Ja, den er bare cheap. Mm. Sånn litt sånn gimmick fight. Ja, men så er det ikke en god gimmick fight heller, for du bare blir støkk, og så er det bare, nei. Mm. Ja, det er sånn... Den er litt forvirrende. Mm. Litt utydelig. Var det flere spørsmål på lagene, ikke? Nei, det var de tre der. Det var de tre, det er alltid så spennende å vite, liksom. Bare i alle soulspill, egentlig. Hva man har brukt, og hva man brukte mest tid på, hva man likte best av bossene. Mm. Jeg trodde... jeg synes den som var vanskeligst altså første gang jeg testet den var Ludvig. Fordi jeg da følte jeg at det bare sånn, hva i svart her bare dør jeg. Men så begynte jeg å styre med litt Beast Blood Pellets. Og plutselig bare var han død. Så jeg følte nesten jeg ble robba for en god fight. Fordi at jeg var støkket par 4, 5, 6, 7, 8 ganger. Og så fikk jeg meg sånn, ja, du kan prøve med Beast Blood Pellet, og så bare gikk han ned. Jeg bare sånn, dette har ikke jeg fortjent. Jeg har ikke fortjent å ta ut Ludvig. Så det var derfor jeg tok det på nytt igjen, og så tok jeg det på en måte, da tok jeg andre playthrough min var uten summons, og bare liksom my own skill da, så da tok jeg han på nytt igjen, og da var jeg veldig fornøyd, for da visste jeg at jeg på en måte er god nok. Det var ikke bare en bug eller et eller annet. Jeg bare følte at han gikk så jæklig fort ned den gangen. Det var veldig rart. Det er jo en del snakk om vanskelighetsgraden i disse spillene, og burde det vært en easy mode, og burde det, ikke sant? Mm. Jeg kan i hvert fall si såpass jeg har også gjort det, spilt gjennom uten summons og uten bla bla bla, men jeg har ingen problem med å gjøre det. Også på første forsøk på bosser, hvis jeg føler at det rommet her ser skikkelig skummelt ut, og den operamusikken, jeg liker ikke den. La oss hente litt hjelp fra en eller annen. Det er bare gjør det, liksom. Ja, ja. Jeg gjorde mye på min første playthrough. Og det er jo sånn FromSoft håndterer dynamisk vanskelighetsgrad også. At du har muligheten til å summone og sånn. Mm. Det er så morsomt den der mimen, men bare du kommer til et bossrom, og så er det, ja. Det her ser som et bossrom. Og det er musikk, det er jo helt klart et bossrom, og det er klassisk musikk eller opera. Ja. I hvert fall en boss. De synger på latinsk. Ja. Oh my god. Men jeg kan i hvert fall si jeg har tatt det meste. Jeg har ikke tatt Abritus. Jeg har prøvd meg på et par ganger, men jeg innså bare sånn, jeg liker ikke en fighten, og så har jeg bare gått videre. Og jeg har ikke vært i Kanehurst. Ellers har jeg tatt alt. Kanehurst er kult. Ja, Kanehurst er fett altså. Ja, jeg tenker jeg skal prøve hvis jeg tar en run til nå, så en eller annen gang. Ikke nå, for nå er jeg opptatt med andre ting, men en annen gang, så tror jeg på en måte da prøver meg på den biten også, da, bare så jeg har gjort da. Et av favorittstedene mine i hele Bloodborne er Kanehurst. Men når vi er inne på det her med historiefortellingen, da, og forskjellige måter å fortelle historier på, det som funker dårligst på meg, har jeg begynt å merke, det er litt den der, jeg er veldig glad i Mass Effect og en del av de vestlige rollespillene, men den der samtale-tre-greia, hvor to karakterer står rett opp og ned, det er animasjon i ansiktet deres, men ikke noe annet.
Og de bare står og liksom leser opp eksposisjon til hverandre. Og du kan spørre om, hva er dette for noe? Fortell meg om ditt folk, fortell meg om dette her, og fortell meg om det her. Det funker ikke på meg, altså. Jeg synes det blir så tørt. Det var en av de store kritikkpunktene jeg hadde mot Horizon også, det første Horizon. Ja, for det også er litt sånn. Men jeg synes, for jeg tenkte på det når jeg spilte gjennom Mass Effect igjen nå, for hovedhistorien der er kjempebra. Og hvis du vil, så kan du grave i kodeksen der og finne masse kul lore, liksom. Men de der lange, staccato, tørre samtalene med karakterer som ikke har noe ansiktsuttrykk, de bare står rett opp og ned, ikke noen kroppsbevegelser i det hele tatt, og snakker frem og tilbake til hverandre. Ja. Jeg synes det er så gør kjedelig. Ja, det er ordentlig kjedelig. Ja. Jeg synes det blir gjort. Det er sånn, fordi, og da tenker jeg på sånn som både japanske spill, som har så mye mimikk og så mye bevegelse i cutscenes, og spill som The Last of Us, som også har liksom full body movement og naturlige samtaler med karakterer som beveger seg mye. Og regi. Kameraregi. Og jeg skjønner at det er vanskelig med spill som har den type dialog til her, og som er så åpne som for eksempel The Witcher og sånn da. Jeg synes Witcher 3 gjør det dritbra, for det har veldig mye god kameraregi, og det føles da mer som faktiske samtaler. Så da er det eneste spillet jeg kom på som jeg synes gjør det kjempebra, så derfor vil jeg bare kaste inn den. Så det går an. Ja, for hvis det går an, så har jeg jo ikke spilt nok The Witcher til å vite det, men hvis det er et bra eksempel på det, så er det kjempekult, for jeg håper spill kommer seg ut av den. For det har alltid, det ganske, til og med da Mass Effect kom, så har det plaget meg, at liksom, jeg synes det blir for tørt. Så er det ganske stor forskjell, for det er mange av disse spillene som skryter av hvor mange tusen sider manus de har. Og da er det mange av disse spillene hvor mange tusen av de sidene ikke er spesielt interessante, liksom, eller velskrevne eller noe sånt. Men så har du sånne spill som Disco Elysium, hvor på en måte alt som er skrevet, all tekst er interessant, da. Det er godt skrevet og ofte morsomt og spennende og alt dette der. Det er sant. Og da er det morsommere å grave ned i dialogvalg og sånne ting, enn når det bare er i informasjonen, liksom. Ja. Men når det er sagt, da, Mass Effect er kjempebra, det har et kjempebra manus. Så det er ikke helt det som er problemet heller. Det er mer kanskje måten det leveres på. Det at det er de der tørre, lange dialogvalgene hvor du må gå inn og få ekstra informasjon, og så føler du at du må gjøre det fordi kanskje du får noe XP av det, eller whatever. Men så blir det bare masse tung eksposisjon, fortalt kjedelig. Jeg får sånn OCD på det, for hvis jeg har dialogvalg, og de ikke går bort neste gang du snakker med personen, og så er det noen som er liksom, ok, jeg har ikke valgt de ligger der og er ikke valgt. Jeg må i hvert fall gå inn, og så skipper jeg gjennom ofte da, alt de sier. Bare for å få den grå, ikke sant? Ja. Men for å ta deg litt tilbake, nå bare for å avrunde hva man har spilt i det siste. Nå snakker jeg litt om de tingene som er kritisk til Bloodborne. Det er veldig mye positivt å si, men vi har snakket allerede veldig mye om Bloodborne tidligere, om mestringsfølelse og univers og setting og alt det der, så derfor skipper jeg det. Men jeg liker de tingene veldig godt. Så jeg vil bare si det. Så nå har jeg gjort det. Nå har jeg tatt Bloodborne. I'm done. One of us. Yes. Siste spørsmål, Frida. Ja. hva er hype-nivå på Elden Ring? Relativt likt som det var før. Ok. Ja. Denne er jo kjempebra. Ukens anbefaling. Rune, hva er det du har på lager av en anbefaling til oss i dag? Ja, først må jeg komme med en sånn bonusanbefaling, fordi sånn ut av ingenting, så fikk vi jo vite i uka som gikk, at fuckings Bo Burnham har lagd en ny special til Netflix. Ja. I korona-isolasjon. Og den kommer på søndag. Kommer på søndag, heter Inside, og er, det står i beskrivelsen at denne er skrevet og produsert i korona-isolasjon. Så det var sånn ut av ingenting. Så jeg så opp igjen da, med Cappy, for gudene vet hvilken gang, nå i går. Og det, den er så bra, den specialen der, altså. Det er så clever og vondt og morsomt og bra, alt på en gang, liksom. Det er, hvis man tar liksom sine favorittting, altså produksjoner, om det er teater eller kunstverk eller spill eller film eller hva som helst, med Cappy og Bo Burnham er på den greia der, liksom. Av de beste tingene jeg har liksom opplevd i av entertainment og kunst, da. Så vil jeg bare nevne det. Den kommer på søndag. Jeg er klar. Anbefalingen denne uka er litt
jeg har vært litt usikker på om jeg skal komme med den, fordi også, jeg er en ganske myk mann, og jeg er omgitt av ganske myke menn til vanlig. Vi har liksom ganske myke verdier. Jeg skjønner ikke hva du snakker om. Jeg er steinhard, altså. Jeg er gruff tømmerhogger. Ja, vi har en sånn annonse som vi har laget til den podcasten her, som spiller litt på det, da, at vi er ganske myke menn. Ja, vi er det. Ja, men jeg har også litt sånn behov for sånn der sånn manneprat, skjønner jeg. Også litt den der at man bare buser ut med ting. Så lenge det kommer fra riktig sted, og så lenge på en måte kjernen i personen er god, da, og på riktig side og har de riktige verdiene og sånt, så er, ofte synes jeg det er veldig morsomt, altså. Å bare si ting som er, bryter fullstendig med det, når man vet at man ikke mener det, ikke sant? Så anbefalingen min er litt sånn. Jeg har av forskjellige grunner liksom mistet litt de mannemann-nettverkene mine de siste årene. Men nå har jeg funnet en podcast som det føles som jeg blir liksom inkludert i en sånn mannemann-ting, da. Og det er en podcast som heter Two Bears, One Cave. Og det er med Tom Segura og Bert Kreischer. Og de har jo blitt veldig kjent hver for seg som mannemenn. Bert Kreischer har en sånn helt legendarisk historie om hvordan han havna på russisk klasse på universitetet. Og han var, utgangspunktet var at hun læreren hadde 13 elever, men hun trengte 14 for å kunne ha den klassen. Så da han innså liksom etter tre timer da, at vet du hva, det er jo russisk, det er ikke spansk, som han trodde det var, og hadde tenkt å forlate klassen, så sa liksom læreren hans at vet du hva, du kan få bli her, du trenger ikke å, jeg kommer til å gi deg C liksom, bare vær her gjennom dette her, så får du en C. Så det havnet jeg da på en tur til Moskva, litt i Russland, da, wow. Hvor han ble bestevenn med russiske mafianen, og det er helt legendarisk, denne historien også. Den er så bra. Den er så bra. Han kommer inn til liksom, ok, det er der han får kallet navnet The Machine, ikke sant? Og da vet du litt hva det er snakk om, da. Men de sitter liksom da, den podcasten er sånn, de sitter bare og prater om ting de har lest i nyheten og sånt, og er stand-up-komikere, og har en sånn spin på alt, da, som er innimellom i hvert fall, bare så utrolig morsom. Og jeg har innsett liksom at skulle vi tilført en ting til podcasten vår, så må det være noen teknikere som sitter liksom innenfor mikrofonrekkevidde og ler når vi sier noe morsomt. Sånn at du får liksom noen lyttere som ler av podcasten mens du hører på den. Mm. At ikke du bare sitter der og fnyser gjennom nesa selv liksom. Det tilfører en del altså. Så av og til så beveger de seg over i liksom temaer som... De går aldri over den grensa, liksom. Den der, nå går de for langt. Men det er liksom, vi vaker litt i det. Vær klar over det, liksom, på forhånd. Mm. Men jeg vet at ikke de mener det, hvis du sånn mener. Altså, det er humor som kommer litt fra det riktige stedet, da. Så, ja. Jeg har hørt noen mange episoder, og jeg føler at jeg trenger det, liksom. Altså, det dekker et behov, da. Som jeg ikke får dekt ellers. Så det er min anbefaling, egentlig, for uka her. Two Bears, One Cave. Det er et veldig, veldig maskulint navn på en podcast. Ja. Ja, men de spiller jo litt på det også, liksom. Der jeg sendte dere et klipp som en sånn forberedelse, hvor det kommer frem da, at Kreischer sitter der og drikker liksom en svær megaflaske med Kool-Aid. Kool-Aid, ja. Mm. Og de har jo lattekrampe i 7 minutter. Det er bare, so much sugar! Folk tror det går å drikke vann og er så sunn, og så er det cool, nei! Det er veldig artig, altså. Det er veldig gøy. Så, ja. Min anbefaling denne uka er det. Her kommer Neder med Rune Fjellosen, og han har ikke hår. Vi får begynne nyhetsspalten denne uka her med en full disclosure, som vi alltid gjør. Vi jobber jo ganske tett med Eldorado Gaming Center, som bygges nå i Oslo. Det er jo basically klart, liksom, altså, men kan ikke åpne enda. Er tett involvert. Vi lager en dokumentar om opppussingen, og så skal vi også ha liveshows der når de åpner fast. Så folk vet det. Men nyhetssaken er jo da at nå skal de åpne over sommeren. Tentativt august, så begynner det å skje ting på Eldorado.
Og det kommer til å ha stor innvirkning på oss, i og med at vi da begynner å ha disse liveshowene våre. Og jeg vet det er mange som gleder seg til å få det åpnet. Så nå er det ikke så lenge til. I august begynner det å skje ting der. Og i den forbindelse har de også gått ut nå med en stillingsannonse, hvor de ser etter masse deltidsansatte på kveldstid og til arrangementer og alt mulig rart. Så hvis du sitter og har lyst på en måte noe spillrelatert å gjøre på kvelden og sånt, så er det en del muligheter der som er veldig, veldig spennende. Så sjekk ut det. Vi går videre til flere norske nyheter. Fra i dag, da fredag klokka 18.00 til søndag klokka 20.00, så kjører våre venner i Nerdlandslaget en kontinuerlig livestream til inntekt for mental helse ungdom. Og snakk om viktig tema, folkens. Det er, vi har snakket en del om sånn, skulle vi gjort en charity stream selv, så er jo det på en måte det tema som har ligget liksom vaka på toppen av ting vi mener er viktig å ta tak i da. Ja, ja, mental helse, mobbing, sånne type ting. Ja, ja, nettopp. Ja, så der er det masse aktiviteter og masse kjente mennesker som kommer innom og spiller forskjellige ting. De spiller jo blant annet sånn Night in the Woods og Hellblade og ting som er knyttet til tema også. Men det kommer til å bli en stor og viktig begivenhet. Det er jeg helt sikker på at de kommer til å samle inn sjukt mye penger. Så vi kommer til å sette vår Twitch-kanal på host av den streamen. Ja, og oppfordrer folk da til å stikke innom og være med på dette her. Så veldig bra. Vi har også denne uka her hatt da full lansering av et spill vi har snakket sjukt mye om, også lagd mye innhold om. Conan Exiles, Isle of Zipta. Det stemmer. Han har fått sin full lansering, det var i går, torsdag. Hvor det da også for første gang er nå tilgjengelig på PlayStation 4 og Xbox One, og også da de nye konsolene, men da ikke i next-gen-versjoner. Så det er sjukt spent på hvordan den lanseringen går. Det er jo viktig for norsk spillindustri. Vi har jo snakket om Mørkredd som vant denne prisen tidligere i episoden. Og i og med at dette spillet nå er ute til full lansering, kan en at det kanskje også vil være et av de spillene som det skal stemmes over neste år i Nordic Game Awards. Så lykke til til Funcom der. Vi tar en norsk nyhet til før vi går videre til mer internasjonale nyheter. Det er nå Festspillene i Bergen, og der skal det være en spillkonsert, Frida. Ja, den heter Let's Play. Den skal være i morgen lørdag 29. mai, og den er både fysisk klokka 6 og digital klokka 9 på kvelden. Så der ligger det billetter ute. Så ta og sjekk ut da hvis du er interessert. De skriver at det skal være musikk fra Zelda, World of Warcraft, Assassin's Creed, Pokémon, Halo, Tetris og Super Mario, blant annet. Nice. Hey. Og så er det en sånn der medvirkende liste her med en del musikk av i lista, og der står det ganske mange kjente navn. Det står kun etternavn, så Kondo og Uematsu, blant annet. Så det er noe kjente folk her, så jeg tror jeg skal få en billett der og sette det på storskjermen hjemme og kjøre musikken på fullt. Det er ikke helt det samme som å sitte i salen og det er orkestermusikk, men det er i hvert fall noe. Så ta og sjekk ut da, hvis du er interessert. Det har vært ganske mange kule spillmusikkonserter rundt omkring i Norge de siste årene. Kjempestås. Jeg sier mer klassisk musikk og symfoniorkester til folket, sier jeg. Ja, ja, men jeg er jo kanskje litt biased. Yes. Men vi var jo på en sånn konsert i Oslo, i Score podcast. Ja, stemmer. Også vært på Kilden i Kristiansand på en sånn spillkonsert. Stemmer. Det er ganske play to ganger. Nettopp. Det er ganske magisk også å høre live fremføring av musikk man kjenner så godt fra spill. Så det er verdt å få med seg. Rett og slett. Det har vært en sånn intern presentasjon i Sony, hvor det har dukket opp til flere nyheter. Blant annet så sto det på den lista at det neste PC PlayStation-spillet som kommer ut er Uncharted 4. Så det kan skje. Men det har også blitt kjent da, at kvinneandelen av PlayStation-konsoleiere har økt dramatisk de siste årene. Og på PlayStation 1 så var det sånn at 18% av de som eide en PlayStation 1-konsol og hadde gått og kjøpt en konsol til seg selv, var kvinner. Nå er tallet da, når du tar PlayStation 4 og PlayStation 5, på 41%. Og det er kjempebra!
Det er kjempebra. Jeg har fulgt med en del sånne Twitter-diskusjoner rundt det tallet, og det er helt åpenbart at det kommer veldig sånn bardus på mange. Fordi det snakkes da om fra utviklere, og de er litt forsiktige med å nevne hvilke spill det gjelder og hvilke selskaper det er, men da fra utviklere som har sittet i diskusjoner om representasjon da, av spillfigurer for eksempel i store kjente spill, hvor det helt oppe i dagen er sånn, nei, vi kan ikke ha kvinnelige rollefigurer, fordi da mister vi så mange spillere. Det er ikke nødvendigvis noe vondt som ligger bak, men det er en sånn business decision som de har følt har vært riktig. Da. Mm. Men det kan man jo ikke si når andelen er 41%. Det går jo ikke. Nei. Nei, sant. Det er helt sant. Og det er jo så mange historier om for eksempel coveret til The Last of Us. For der måtte de jo, det var vel krav om at Joel skulle være frontperson, front and center på det coveret. Mm. Mens Ellie fikk så vidt lov å være i bakgrunnen, liksom. Mm. Så det finnes såpass mange historier med da, jeg vet ikke om det er det CEOs, er det pengefolk, er det produsentene, jeg vet ikke, som krever at spill skal appellere spesifikt til en viss kjønns- og aldersgruppe. Mm. Og hvis ikke det gjør det, så får de liksom ikke, da får de ikke gjennomslag. Jeg tror ikke jeg skal nevne hvor sint jeg er her. Jeg tar og bare ikke gjør det for PG-13 rating, eller et eller annet. Ja, men vær sint, Frida, det er... Ja, det er, lov, altså. Det er på sin plass. Ja, det er noe dritt. Jeg synes det er helt hårreisende, og spesielt når det kommer med ting, liksom at nei, du kan ikke ha kvinnelig hovedkarakter, for da kan ikke folk leve seg inn i hovedkarakteren lenger. Jeg er bare sånn, ja, ok, ja, knall. Ja, knall, du har aldri 50%. Klart å... Nei, du har aldri klart å leve deg inn i noen karakterer noen gang, Frida. Fordi... Jeg har rett og slett mistet alt det med spill. Ja. Ja da, det er trist, det er vanskelig, det er rett og slett forferdelig, grusomt. Åh nei, jeg blir litt for sint, så yes, skal ikke henge meg alt for mye opp i dette. Men det er kjempebra at vi faktisk får tål på det, da liker jeg så godt, for da kan du på en måte peke på at se på dette her, det er 41% av konsolene som er solgt har gått til kvinner som skal ha den kontrollen for seg selv og spille for sin egen del. Ja. Ja, for det er veldig bra. Det viktigste med dette her er jo det at nå har man et godt argument til alle disse folka om at du trenger ikke lenger å spesifikt rette deg mot det stereotypiske gamer-publikummet, sånn som det blir sett på, eller har blitt sett på i mange år da. Mm. At nå er det et stort og variert publikum for spill. Mm. Og da er det ikke noe vits å drive og bare pandre til den ene målgruppa. Det er helt riktig, og det er en sånn ting som det er fullt lov til å bli oppgitt og sint over, men jeg føler at spillmediet er inne i en veldig god endring nå, ja. Som har pågått over mange år, hvor resten av verden gjenspeiles i mer korrekt grad. Ja, vi pratet om det senest her om dagen, at når man går tilbake bare noen få år, og ser at alle spill hadde en mannlig hovedperson med buzzcut, og bare det, ja. Det har skjedd veldig mye på veldig få år. Absolutt, og det er veldig lite som gir meg aktivt sint i nyere tid med spill. Sånt. Det er bare når det kommer disse argumentene som helt klart ikke har noe hold i virkeligheten, så gjør det meg litt sånn annoyed. Mm. Det er sånn, det blir mindre og mindre riktig, og det har egentlig aldri vært riktig heller. Nei, det er helt sant. Så ja, det er bra å få sånne tall litt frem i lyset. Det er veldig bra. Yes. Mm. Og da blir det litt sånn segway, fordi nå får vi jo da en mulighet til å se om denne positive utviklingen fortsetter. Vi er rett foran årets E3, som er selvfølgelig helt digital i år. Men det vil være en del store pressekonferanser, og det er lovet mange store nyheter om både spill vi ikke har hørt om før, og spill vi har lyst til å høre mer om. Og rykter og alt mulig rart da. Jeg så de har lagt ut nå liksom muligheten til å registrere deg som presse på årets etere, og det skjønner jeg ikke helt vitsen med, for alt dette skal jo livestreames fryktelig lenge. Ja, det er et eller annet, jeg husker ikke nøyaktig hva det er du må registrere deg for, men det er vel noen sånn lukka digitale events, jeg vet ikke. Og da er det helt sikkert. Ja, jeg må ha en bedre oversikt over hva det hadde medført i så fall, fordi det har jo kommet frem tidligere at arrangørene av E3 sitter jo med brukerdata og bruker det kommersielt på andre måter og så videre. Mm. Så, har til og med lekka før. Ikke sant? Så jeg har ikke helt sett behovet for å registrere meg som presse der i år da. Men så får vi se da, hvis det plutselig dukker opp at nei, de som var det, de fikk jo sitte og intervjue masse folk, liksom. De fikk tidlig kola Eldring.
Ikke sant? Samme ting. Så kan det hende at jeg gjør det neste år da. Men neste år er det vel kanskje, om ikke det er dødt, så er det fysisk til neste år, vil jeg tro. Men uansett da, det kommer jo nå masse drypp folk, sånn som det har vært de siste årene, så har det liksom i forkant av E3, så begynner det liksom, ok, vi klarer ikke å vente helt med den nyheten her, vi vil ikke at den skal drukne i alt det oppstyret som er på E3, så vi begynner å slippe ting nå, vi, sånn fram til E3, og så kan vi fokusere på andre ting på E3. Kan du begynne da med at den store Xbox-pressekonferansen, som nå heter Xbox og Bethesda, E3 Games Showcase, datum på den er klar. Det blir da 13. juni klokka 19.00 norsk tid. Det skal være 90 minutter lang, halvannen time lang pressekonferanse, hvor de skal fokusere da på spill som kommer til Xbox. Og det blir jo noe vi, det må vi dekke. Ja, ja. I hvert fall. Uten tvil. Mm-hmm. Ja. Så dagen før er det jo Jeff Keighley's sånn pressekonferanse-ting, hvor det også skal komme en del store announcements, har han lovet. Mm. Det er veldig morsomt å se, det er veldig morsomt å se på Twitter, fordi både Jeff Keighley sin Summer Game Fest og E3 prøver å ta eierskap over de samme tingene. Ja, ja. Det er sant. Det er så funny. Altså, ja, dette kommer fra oss. Nei, det kommer fra oss. Ja. Det er vi som styrer. Ja. Så det er en liten sånn civil war. Ja, det er det. Men ja, takk begge deler, for oss i hvert fall. Ja da. Vi har også fått, eller fikk da, i forrige uke litt tidlig tilgang til en stor nyhet som ble sluppet denne uka, og det er da det tredje kapitlet i Dark Pictures Anthology, som heter House of Ashes, og da er det jo flaks da, at kanskje verdens mest entusiastiske Dark Pictures Anthology-spiller heter jo Carl Martin Hogsnes. Ja, jeg har skjønt det at jeg liker jo de spillene bedre enn de fleste. Ja. Det er, jeg er ikke den eneste fanen, men jeg ser jo at jeg har vært litt snillere med scores der enn det mange andre har vært. Mm. Men når man ser de anmeldelsene dine, så skjønner man jo hvorfor. Altså det, jeg skjønner veldig godt appellen disse spillene har til deg. Også ja. Til meg, vi spilte jo den forrige sammen. Sant. Den var kul. Og her tar du jo en veldig spennende ny retning, føler jeg da. Altså alle disse tre episodene her har jo sin egen tematikk og sin egen historie og sitt eget rollegalleri og så videre. Ja, og så tar det jo inspirasjon fra virkeligheten og altså, ikke nødvendigvis ekte historier, men ekte myter og sånn da. Mm. Så du har jo den første, Man of Medan, handler jo om et spøkelsesskip, som også er basert på et ekte skip, så vidt jeg skjønte. Mm. Neste spillet handler jo om The Salem Witch Trials og sånne type ting. Ja. Så de er jo innom historie og er innom ekte ting, og forteller veldig klassiske spøkelseshistorier basert på de. Mm. Og da dette tredje kapitlet, som da heter House of Ashes, jeg synes dette er litt interessant også, fordi jeg har vært nettopp gjennom en ganske stor og vond diskusjon om dette spillet Last Days in Fallujah. Six Days in Fallujah. Hvor kritikken da gikk på en sånn heltedyrkelse av amerikanske tropper som valser inn i Irak og begår krigsforbrytelser, basically. Mm. I hvert fall, det er ikke bare gode grunner til at det er der, da. Og ikke bare rettferdige ting som skjer med den invasjonen. Det som jeg synes er litt interessant med House of Ashes, for den foregår da også under Irak-krigen, er at når du bare ser de 8 minuttene som de har presentert da, av gameplay, så får du et inntrykk av at tematikken her er litt basert på det, at her kommer det en gjeng med amerikanske ungdommer, altså unge voksne, valsende inn i et land med ekstremt rik kulturhistorie, som på en måte bare i mange tilfeller blir ødelagt, hvor da på en måte den kulturhistorien tar litt hevn, da, eller kjemper tilbake mot denne invasjonen. Ja. For de havner jo ned i en sånn veldig mystisk, dypt mørkt hull, hvor det er liksom rester av noe elgammelt, og så tar det jo litt av derfra. Ja, det er jo 4 amerikanske soldater og 1 irakisk soldat, er det ikke sånn? Jo, det mener jeg stemmer. Som er hovedpersonene. Og jeg kan veldig litt om myter fra Midtøsten, så det er en ganske spennende setting. Veldig også, spennende. Også. Ja, og så håper jeg jo at de gå litt inn på de nyansene der, at kanskje ikke de ungdommene er de mest heltemodige hovedpersonene i spillet noen gang, for eksempel.
Det virker som om de har litt forskjellige utgangspunkt, de rollefigurene de har valgt, hvor noen er veldig sånn, det her, dette burde du ikke forstyrre, og andre er mer sånn USA. Ja, guns blazing. Ja. Men det er jo en sånn kort sekvens fra den første traileren, hvor de rett ut sier liksom at nei, vi har blitt lurt, dette er bare uskyldige sivile. Ja. Og så havner de i dette hullet og sånne ting da. Så de anerkjenner jo på en måte den siden av problematikken da, rundt det som skjedde der. Mm. Men først og fremst er jo dette tilsynelatende i hvert fall, ut fra det man kunne se, veldig skummelt. Ja, det er jo sånn, det er litt derfor jeg liker det også, de spillene her. De er veldig sånn campy, klisjéfylte skrekkspill. Og det er så klisjéfylt at det på en måte blir litt mindre skummelt da. Mm. Men likevel gjort bra og levert med en sånn genuin entusiasme på en måte. Mm. Og den oppskriften, det er samme som Until Dawn, som de også lagde back in the day. Mm. Det er cheesy og teit med vilje. Ja. Og da funker det for meg. Mm. Da funker det veldig bra for meg. Så og i tillegg så er jo når du møter disse monsterene, så er det jo mye quicktime-events og ting du må bare trykke på riktig tidspunkt og sånt, i stedet for at nå skal vi slåss, folkens. Mm. Her må du virkelig anstrenge deg for å komme deg videre, da. Da blir det kanskje litt lettere å møte de kjipe tingene. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Og så liker jeg veldig godt det at du har, i hvert fall når vi spiller det sånn som vi gjorde sist, Bruno, hvor vi styrer hver vår karakter i de samme scenene og sånn. Mm. Det at vi får forskjellige scener, ja, som du ser, som ikke jeg ser, og jeg ser, som ikke du ser, så må vi prate sammen for å på en måte koble sammen informasjonen. Mm. Og spesielt den scenen der hvor du så en skikkelse, mens vi gikk langs en vei, men jeg så ikke den skikkelsen. Mm. Det er en så kul gameplay-ting, da. Ja, det er kjempekult. Så jeg synes de spillene fortjener litt kredd. Det er liksom ikke fullt så AAA som det Until Dawn var, men jeg synes de har mye bra i seg for det, altså. Mm. Og så kan vi hoppe videre til en del nye Pokémon-greier. Ja. Det er jo da mange som gleder seg til Pokémon Legends Arceus, som er litt mer sånn open world Pokémon-spill, som nå har fått dato 28. januar 2022. Jeg er litt bekymret for det spillet. Ja, ja. Det er sånn, jeg er nysgjerrig, jeg håper at det blir bra, men det kommer så tidlig, og det så røft ut i første traileren. Nei, jo da. Og så vet jeg liksom ikke om Game Freak helt har det i seg å lage et sånt Breath of the Wild-størrelsespill, da. Nei. Fordi de har bare erfaring med håndholdt og sånn. Mm. Så Nintendo bør begynne å outsource litt ting, altså, til andre enn Game Freak. Ja, jeg synes Game Freak er flinke på det de gjør, men jeg har fortsatt ikke blitt overbevist om at de klarer å lage et sånt skikkelig AAA-konsolspill. Mm. Men jeg håper. Ja. Ideen er for god. Ja, sant. Samtidig fikk også Pokémon Brilliant Diamond og Shining Pearls, har jeg skrevet her, men det er vel Pearls. Pearl. Shining Pearl. Ja, dato 19. november. Ja. Og så har manuset bare skrevet noen nye Sonic-greier. Ja. Noen nye Sonic-greier. Ja. Jeg har skrevet det litt sånn, det står med sånne sarkastiske bokstaver, faktisk. Det gjør det, ja. Du fant en egen sarkastisk font, faktisk. Ja, det heter sarcasm. Oppå det med caps. Ja, nei, det gjør ikke det. Men dette vet jo dere mer om enn meg. Jeg fikk jo med meg liksom Sonic Colors remake, eller det var et nytt spill. Ja, det er vel de to? Det er de to tingene som er de største. Det kommer en Sonic Origins Collection, som jeg tror er basert på de mobilportsa til Christian Whitehead. Og det er jo faktisk veldig bra versjoner av de originale spillene. Oppdatert til widescreen og oppdatert med litt nye features og ting og tang. Så de versjonene er veldig bra. Jeg håper at Sonic 3 også får den behandlingen, for det spillet har ikke fått enda. Og så var det Sonic Colors Ultimate, eller noe sånt, var det det? Ja, det var noe sånt. Mm. Noe sånt, men det har da fått en, ikke en remake, men en remaster, HD-remaster, på moderne konsoler og PC. Det var jo bare på Wii, back in the day. Ja, så jeg er egentlig
Jeg vet ikke om jeg skal spille på, dette på Switch, eller på PC, eller PlayStation 5, eller noe sånt, bare for å liksom se hva i alle lager de har fått til med the graphics her, for jeg synes, jeg kan huske at de likte det spillet egentlig veldig godt. Det går for å være et av de bra Sonic-spillene. Ja. Så det ikke et hakkende gal valg. Sant. Og så det jo da en, det var en veldig, veldig kort teaser, med Sonic som løp gjennom en gressslette, og et rart symbol. Og noe liksom pikselert grei, eller sånne skinnende ting som bare dukker opp når han sprang. Ja, hva er teorien her, folkens? Hva er det folk tror dette er? For, det var en for dette er fra Sonic Team. Dette er fra hovedteamet, ikke sant? Ja, ja. Da ser jeg så det, gjengen bak Sonic Forces! Så jeg bare sånn, ja vel. Ja, det er jo ikke så bra, det. Nei. Nei, men Tinsen ga meg så fryktelig lite. Ja, det er vanskelig helt å ha teorier her, men det er helt klart at dette symbolet har noe å si, men det er klart ikke å pinpointe hva det skulle være. Nei, jeg ser jo, det er mange som roper Sonic Adventure 3. Jeg tror ikke det er det der, men det hadde de nok sagt det, hvis det var det. Men, jeg tror det er nytt Sonic-spill, der du skal springe rundt på banen. Jeg tror ikke det er nødvendigvis adventure-type ting, jeg tror det er kanskje mer sånn altså sånn som 3D-verdenene har vært i Forces og forhåpentligvis Unleashed. Det er det jeg tror. Jeg håper de har noen nye level-designere etter Sonic Forces, for det var trist, ass. Og ny komponist. Ja. Og ikke alltid The Power of Friendship. Eller Fist Bump. Det kommer til å være Power of Friendship. Ja da, ja. Men jeg sier... The real superpower of teamwork, som de sier til Sonic Heroes. Nei, jeg vet liksom ikke hva jeg kan forvente, og jeg snakket med dette her om med noen andre nylig, at Sonic er en sånn interessant ting, for enten så blir det bra og det er gøy, eller så blir det dårlig og da er det meme. Det er liksom... Så du vinner litt på en måte uansett, selv om det er veldig kjipt når det bare kommer dårlig spill. Bortsett fra med Sonic Boom. For det var bare trist. Det er ingen som vinner. Nei. Så jeg forventer ingenting, men jeg er spent på å se hva de viser fra da. Fordi jeg likte i hvert fall stilen på Sonic da. Og det er en positiv ting. Yeah. Og så du kunne få med også... en baby Sonic keychain på en fysisk edition av Sonic Colors Ultimate. Ja, da kan du ha en baby Sonic. Hvorfor? Ok, hvis dere er ferdige med Sonic, så går vi videre. Ja, ok, greit. Ja, det var også en, var det 14 minutter lang, Sony, digital pressekonferanse i går, torsdag, hvor de viste frem sammenhengende gameplay av Horizon Forbidden West. Og det første jeg liksom tenkte på da jeg så det, var at, vent da, dette er jo 1080p. Dette er 1080p, du får liksom ikke den samme filen da, av disse verdenene som du kommer til å få på PlayStation 5 når det faktisk kommer ut. Mm. Det er liksom, jeg skjønner ikke helt hvorfor de gjør det, fordi jeg så liksom, jeg skrudde jo selvfølgelig av chatten, men det jeg fikk av med meg av den chatten var bare, dette ser jo ikke next gen ut. Dette ser jo ikke sånn side opp og side ned med det da, bare hundrevis, sikkert tusenvis av kommentarer. Mm. Folk bare snakker om grafikken og sånne ting. Men selve verden så jo latterlig lekker ut, liksom. Bare tenk deg om vi kunne se den da, i 4K, 60 FPS, også på YouTube. Men det er vel fordi det var en stream, sikkert, at de, at de måtte ha 1080p. Så hvis de hadde gitt ut som en video i stedet, så hadde det kanskje vært bedre. Ja, for jeg tror kanskje den revealen hadde gjort seg bedre bare som en video. At ikke de bare, for det er jo bare en video. Mm. De satt ikke live og spilte det spillet på stream, liksom. Nei. Det var 60 FPS. Ja, det var 60, det var det. Ok. Men uansett da, så fikk vi jo se en ganske lang sekvens hvor de introduserte litt av den nye gameplay-mekanikker og sånt. Det var for eksempel noen sånn Umbrella-ting, Breath of the Wild-ish. Det var kult. Liksom, en paraglider. Ja, det var kjempekult. Ja. Ja, og det var jo mitt ønske nummer en, egentlig. Mm. Det er sånn, hvis det er en ting dere skal lære av Breath of the Wild, paraglideren. Godt. Og så husker jeg at jeg reagerte litt på at, Aloy hadde jo dialog mens hun var under vann, og da pustet hun. Og så hun snakker jo inni seg, men hun hadde sånn der anstrengelseslyder og sånne ting, liksom, mens hun svømte under vann. Ja. Ja, fordi hun pratet så mye i den demoen her også. Ja, hele tiden. Mm. Det er litt distraherende. Mm. Med den der konstante indre menn-ytre dialogen.
Og så synes jeg også i tillegg at når hun var i kamp, liksom, så kom det veldig sånn der en energisk battle-musikk. Det også synes jeg var litt forstyrrende. Så det var en del elementer i den demon som, jeg ikke var sånn superfan av, egentlig. Men vi får jo masse nye settinger her, og nye abilities, og nye monster, og nye historiegreier, og alt mulig rart, da. Så jeg er ikke noe mindre gira på spillet enn jeg var før den visningen, i hvert fall. Nei, jeg ble mer gira. Jeg synes combaten så veldig kul ut, selv om det er ganske likt som det første spillet. Men det var noe med bare det å se det litt mer modernisert, se fargebruken var utrolig pen, synes jeg. Ja, det var flott. Vakkert å se på. Og så synes jeg det så ut som at ansiktsanimasjoner og sånn var en god del bedre. Mm. Og det, jeg håper jo det gjelder store deler av spillet, og ikke bare action set pieces, liksom. Mm. Fordi det var en del sånn Uncanny Valley-animasjon i det første Horizon. Ja, noe i hvert fall. Mm. Jeg merket litt av det her også, men ikke i nærheten av like mye. Nei. Så det ser ut som de har på en måte raffinert og forbedret det som var der. Mm. Og det er spennende. Og så synes jeg også det var litt kult også å se at historien nå flyttes til landemerker. Vi kjenner fra vår verden at du plutselig så broen i San Francisco, at det ble enda litt mer knyttet da, til vår verden enn det var i det første spillet, som var litt mer sånn generiske, her er det høyehus, yeah, type ting. Så som vi skal til Hollywood omtrent. Ja, vi skal på vestkysten, så jeg tipper at vi får se liksom både Los Angeles og San Francisco, en del av de tingene som man kjenner fra vestkysten i USA. Da. Mm. Det synes jeg var et godt grep. Oh yeah. Jeg ble også fullstendig fjetret av den lange gameplay-demonstrasjons-traileren fra Dying Light 2, Stay Human, som også ble sluppet i går. Det var jo på en måte gameplay-revealen. Vi fikk jo se liksom det som skulle være en representasjon av gameplay første gang de viste frem også. Men nå var det på en måte faktisk gameplay da, fra dette spillet. Og det var litt spesielt også, for i starten så synes jeg at dette ser litt sånn generisk ut. Det er zombier på en måte. Jeg har sett dette før. Men jo mer jeg så den traileren lenger ut i den kommenden, så jo mer gira ble jeg da. Fordi de fikk jo skikkelig vise frem den der Mirror's Edge-inspirasjonen i spillet, hvor du er i første person, men det er utrolig mye parkour og miljønavigering og sånne ting, og mye på toppen av hustakene og fra liksom, hus til hus og stenge deg de ting og sånt. Og du kunne bruke liksom, parkour til å både slåss og til å slippe unna da, fiender. Der var det mye gøy også. Og den andre tingen som jeg synes var dødstøff, og det er liksom The Division-lignende, Dark Zone det heter, i The Division, hvor det er jo sånn på natta så kommer jo alle zombiene og monstrene kommer jo da ut fra hulene sine og hjemmestedene sine, men da er det jo ikke så mange monstre som er igjen i hjemmestedene deres, ikke sant? Og der er det loot. Ja. Så på natta så kan du liksom snike deg inn i disse lairsa og finne liksom, det var en sånn ordentlig lootkiste. Sånn svær lutkiste, hvor det er bra greier, liksom. Oh, men tenk når zombiene kommer hjem da på morgenen og bare, ja, ikke. Har tatt alt, har tatt alt da vi har hatt eier og har. Ja. Altså, det er så stille ut. Og så er det jo, dette spillet er bygd opp rundt factions, hvor denne byen her er det liksom mange forskjellige factions, og du kan velge da hvem du allierer deg med. Og så vil liksom hele opplevelsen din bli formet av det. Så ja, jeg tror det kan bli bra, ja, altså. Rett og slett. Vi har jo ikke fått med oss et annet E3-drypp. Sånn pre-drypp. Er det lov å si? Å, det var litt bra. Den er grei her i frem til du kommenterte da, faktisk. Ja, ikke sant. Ok. Jeg går videre, men i ettermiddag og kveld så er det jo Far Cry 6 Gameplay Reveal. Vi tenkte at okay, det å spille en podcast og vente da til lørdag morgen med å spille den var ikke aktuelt, dessverre. Så den får vi da ikke kommentert her. Men den gleder jeg meg til å se. Vi har også fått en egen liten sånn der Dragon Quest-digital pressekonferanse, hvor de både snakket litt om, uten å vise, snakket litt om da, Dragon Quest 12, som de sier skal bli laget for en litt eldre målgruppe enn de tidligere Dragon Quest-spillene. De kommer til å reworke combatten, det blir litt mørkere tematikk og den type ting.
Men tipper jo at kjerneopplevelsen vil være ganske lik da. Og dette er en serie som har på en måte fått stadig flere og flere fans, særlig i Vesten da. Den har jo vært populær i Japan kjempelenge. Men jeg føler som at for hver nye utgivelse i den serien, så har det kommet til noen nye da, nye fans fra vår del av verden. Så dette er kanskje da, det første liksom, Dragon Quest-spillet som kan få en sånn full blockbuster-treatment av utviklerne. Yeah. Hvor de vet at her har vi mye fans i Vesten, vi kan satse skikkelig på dette her liksom. Det er spennende. Ja, det forrige spillet beviste liksom det, ja. Mm. Vi har også, fikk også se da at de kom med en remake av Dragon Quest 3, som er litt den der Zelda... Jeg tenkte på Octopath Traveler, ja. Ja, fordi det er laget i samme engine. Ja, det så veldig ut som det. Det så dritpent ut. Ja, det jeg mener er at det er en kombinasjon av på en måte litt sånn moderne uttrykk med old school gameplay og sånne ting. Link's Awakening, tenkte du på? Ja, Link's Awakening var det jeg tenkte på. Mm. Det er jo ikke så colorful, liksom, men at det er litt den samme filen. Men det er et rart valg også, for det er jo faktisk en trilogi, liksom. Ja. Slutten av en trilogi, hvis jeg husker rett. Så den er litt interessant. Men det er så kjempepent ut. Ja, jeg håper de første Final Fantasy-spillene, 1-6, får den samme behandlingen en gang. Åh, det var crazy. Fordi Octopath, den Octopath-stilen er fin, altså. Jeg ble bittelitt skuffet over at vi fikk se et nytt Dragon Quest Builders, for det er også en sånn serie som har vokst voldsomt fra liksom det første til det andre spillet. Mm. Og jeg har spilt Dragon Quest Builders 2 en del, og det er en... Det er en sånn gavepakke til særlig barn, da. Hvor du kombinerer litt den der JRPG-eventyrfølelsen med Minecraft, og bygging og ressurshenting og kreativitet og alt dette her. Og der er det også mer potensial, da. Det kommer helt sikkert å komme en Dragon Quest Builders 3 en gang. Så har... Da er vi litt over, ut av mine etere, som dette føles litt som det har vært. Mm-hmm. Randy Pitchford i Gearbox har vært ute på Twitter og sagt at folkens, nå kommer crossplay til Borderlands 3, men ikke på PlayStation. Ja. Da måtte de fjerne crossplay fra PlayStation etter krav fra Sony, sa han da rett ut, liksom. Så det har jo skapt en ganske stor diskusjon da, om Sonys forhold til crossplay. Og det er bra at det løftes. At det ikke det bare er sånn der som interne informasjon da. At han går rett ut og sier det. Så vet folk det, så kan de forholde seg til det. Kommer ikke det altså fram på den Epic versus Apple-saken om at Sony skulle ha ganske mye penger for å åpne crossplay? Stemmer det. Så det, ja. Og så har vi et par saftige rykter til slutt i nyhetsspalten. Vi har jo snakket om Switch Pro lenge, og så det har kommet mange rykter. Men det er liksom ryktene er så der oppe nå, liksom. Og ryktene er jo sånn, i dag kommer de til å annonse, de kommer til å annonse det før E3, og det kommer til høsten. jeg har tro på deg. Sånn, ja, jeg også har tro på det. Det er ganske troverdige kilder som hevder dette her nå. Og i tillegg da, så har det blitt datamina ut et nytt emblem i Destiny 2, som heter noe sånt som Going Portal, og som har sånn shapen til det som ser ut som en håndholdt konsol. Ah. Så Destiny 2, Switch Pro. Destiny leaks Switch. Ja. You heard it here first. Nei, det gjorde det sikkert ikke, men... Jo da. Nei, men det er klart, kommer det en Switch Pro, så kommer jo disse store franchisene dit også. Helt sikkert, garantert. Ja. Men da må Switch Pro være ganske mye sterkere. Ja, du ser jo Witcher 3 funker jo fint på Switch. Ja, fint og fint. Det er ikke kjempefint. Nei, Overwatch er på Switch. Ja, jo. Warframe er på Switch. Ja, kanskje. Bare... tenker at spill som Destiny er jo litt mer krevende enn mange andre. Ja da, men Destiny 2 er jo på PlayStation 4 og Xbox One også. Ja. Så den Switch Pro vil jo være i hvert fall ligger kanskje da et sted mellom det og PlayStation 5 i ytelse. Og da har du et ganske stort spillerom altså, til å scale ned opplevelser til å funke på det. Mm.
Så det er spennende. Og så da det siste ryktet, og dette er, jeg vet ikke helt, men ryktet går da på at Valve nå jobber med en håndholdt gaming-PC som går under arbeidstittelen SteamPal. Og da så jeg noen kommentere at den burde jo bare hete Gabe Boy. Missed opportunity. Ja. Nei, det, navnet er ikke finalized da, men her er også ryktene ganske sånn standhaftig på at dette stemmer. Og når man vet at de lanserte den her, var det Steambox? Nei, Steam Machine? Nei, hva er det de kalte det PC-ene sine? Ja, den forsvant som en våt fis i vinden. Ikke sant? Og det gjør jo også at man, ok, ja, det er et hot rykte, men kommer den til å selge, liksom? Mm. Men ryktet er da at det vil være en Switch-lignende håndholdt spill-PC. Ja. Med faste, altså du skal ikke kunne ta av de kontrollerne, men du kan sikkert koble til andre kontrollere hvis du vil. Hmm. Så det er noe i det da, det er noe i det. Jeg tenker at hvis du har en sånn maskin, hvor du har hele ditt Steam-bibliotek, og det er linket til progresjon og sånt på PC, så har den et publikum hvis den kommer. Ja, men ja, kanskje. Men du blir jo litt sånn som Nvidia Shield og de der da. Mm, ja, det gjør det. Og de var jo litt samme konseptet. Mm. Men jeg vet det er Nvidia Shield-brukere som er diehard fans, ja, som elsker det. Ja, det er sant. Men markedet er ikke nødvendig sånn kjempesvært. Hva er dines best? Hvordan fredag sist har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Da er vi klar for spørsmål, og vi starter med et spørsmål fra Steamrollerman, som skriver: «Hva tenker dere om Dreamworld? Vil det kunne bli det siste spillet en trenger å kjøpe? Det er i alle fall interessant å følge med på utviklingen av det, og dette er et spill vi ikke har så mye kjennskap til, så Rune har sjekket det opp.» Ja, hva er Dreamworld? Ja. Ja, for når jeg fikk det spørsmålet, så var det sånn, what? Så jeg begynte å google litt og grave meg ned i det som viser seg være et litt sånn kaninhull av mye greier. Dette her var en Kickstarter-kampanje, hvor utgangspunktet var at vi skal lage alle spill. Vi skal lage et massivt MMO for tusenvis av mennesker, samtidig hvor man kan bygge oss, det er Minecraft, og det er alt, liksom, det er alt i et pakke. De nådde målet sitt, som jeg tror var på bare $50,000 eller noe sånt. Og liksom alt skriker sånn der armchair developer type ting da. Og så, ja, dette høres ut som på en måte noe som hadde vært gøy å gjøre, men klarer det å gjennomføre det? Og bare for å ha kickstarter-greiene som jeg så, så var det sånn, nei, det gjør det ikke. Og nå er det da ute en alfa som folk kan teste da, som er i liksom to bilder i sekundet, cirka. Masse bare sånn, ikke ferdig ennå, ikke ferdig ennå, ikke ferdig ennå. Det ser bare rett og slett ikke bra ut i det hele tatt, og folk begynner å kalle det en scam da. Her er det jo folk som har to stykken, som har da hentet inn over $60,000 via Kickstarter. Det betyr at det må bli et spill av det til slutt, men det er, jeg er i hvert fall ikke overbevist om at, dette kan bli noe, altså. I det hele tatt, egentlig. Nei. Så, men det behøver ikke nødvendigvis være en scam, selv om de ikke har fått det til. Det er jo mange som går inn i prosjekter med optimisme og pågangsmot, og så bare, oi, dette gikk ikke. Altså, grunnen til at jeg ville ta opp det spørsmålet var rett og slett fordi jeg forstår holdningen til Steamrollerman her, og det er mange tusen mennesker som tenker det samme, at ok, dette, konseptuelt er dette liksom et drømmespill. Men jeg vil be folk om å være litt forsiktige da, med å gå inn med støtte her før man vet liksom hvordan gjennomføringsevnen er til dette teamet. Det er vi har jo litt de samme diskusjoner rundt Star Citizen, som jo er en helt annen skala igjen, hvor de henter inn Hollywood-skuespillere og tjener liksom sjukt milliarder av kroner på crowdfunding. Ja, jeg skjønner ikke helt den måten å tenke på spill på, at du skal lage det liksom ultimate spillet. Det er ingen som sier at de skal lage den ultimate filmen. Det finnes jo så mye forskjellig liksom. Så hva er på en måte målet ditt hvis du skal lage alle spill på en gang? Hva er det for et slags spill? Nå har jeg ikke satt meg så mye inn i det her, så jeg vet ikke nøyaktig hva konseptet er, men det høres litt rart. Utgangspunktet er litt liksom MMO, altså tusenvis av spillere samtidig, og mye mer frihet enn du har i sånne spill som Minecraft.
altså det, til rettelegge for kreativiteten til spillerne selv, da, til å forme det samfunnet som vil da oppstå i denne verden. Tanken er liksom ikke dum, liksom. Det er en god tanke. Nei, det er bare rart å kalle det for liksom, nå skal vi lage alle spill, for da lager du jo et open world-spill. Mm. Det er jo det du lager da. Ja. Hmm. Så i hvert fall til Steam Roller Man og alle som lurer, eventuelt, så har jeg kikket på det, jeg har ikke spilt det. Men fra utsiden så ser ikke dette veldig bra ut altså. Sånn, ja. Det er lov å håpe at det er early access, og at det blir bedre. Ja. Ok, skal vi ta et nytt spørsmål? Yes. Mm. Jeg kan ta et. Ok. En som begynner, han begynner spørsmålet sitt veldig bra, så jeg vil bare gi han kudos for det. Dette er fra Robert Erlandsen, så han skriver: Frida, du som har så god musikksmak! Ja. Det er så fint å høre, siden jeg vet jeg har litt særlig, men det er godt å høre. Han skriver: Nå har jo Vola kommet med nytt album, fant jeg etter å ha fått et anbefalt på podden. Ja da. Har du andre band som Vola og Leprous som det er lett, verdt å sjekke ut? Og jeg har faktisk nesten glemt at Vola har kommet med nytt album, så jeg begynte å høre på det i går. Det er kult, check it out. Ellers er det jo selvfølgelig det jeg alltid vil anbefale, er jo Thank You Scientist, men du har også The Deer Hunter. Men det er få ting jeg kjenner til som er likt som Vola, så der er jeg litt usikker på hva retning jeg skal sende deg. Men Thank You Scientist, da slår du aldri feil. Og så har du jo også... det nye albumet til altså Virus, som for det, hva det heter? De heter Haken. Haken er jo også veldig kul, så det har jo også et album som kom i fjor. Så da er mine tips jeg kom på, real quick, i band som er litt... Har ikke Iron kommet med nytt album nettopp også da? Nei, det var i fjor. Det er kult, men det er veldig... Jeg vil si at Iron er ganske langt fra Vola, så det er vanskelig å på en måte sette det. Ja. Knytte det sammen da, sånn. Men han så er bak Iron. Arjen Lukasen kommer snart med et nytt album innenfor hans andre prosjekt, som kan se ganske kult ut. Da er det jo kanskje litt mer sci-fi, så det kan kanskje komme litt inn det her. Men Thank You Scientist, Haken, det er nok den retningen jeg vil sende deg i da. Mm. Så da var... Det var et kjappe musikktips fra meg. Takk for meg. Jeg har begynt å høre på Jay-Z igjen, ja. Det er sånn, det kommer frem fra gamle dager. Det er en del perler der som jeg har glemt litt, altså. Det er mye tøff musikk. Mm. Yeah. Skal jeg ta et spørsmål her? Ja, kjempe. Det er fra Andreas Hammer. Han spør, en ting jeg har klødd meg litt i hodet på, det med dette med tredjepartsspill. Men hva er egentlig første- og andrepartsspill? Førstepart er jo... in-house studioer. Mm. Så hvis Nintendo lager noe, så er det første part. Eller hvis noe kommer rett fra Sony, så er det et første part-spill. Hvordan definerer vi andre part-spill? Det er litt som du har første person og tre person. Andre person er litt vanskelig definert. Ja, det er vanskelig å lage et andre person-spill. Nei, andre part-spill er selskaper som er enten helt eller delvis eid av publisheren. Okay. Av konsol-eieren. Riktig. Så Bethesda på en måte har blitt andre part, eller? Ja, nå er det første part fordi det er hele eid av Microsoft, men hvis for eksempel da Bethesda inngikk en eksklusivitetsavtale, permanent eksklusivitetsavtale med Sony eller Microsoft, så ville det blitt en andreparts utvikler. Mm. Ok, så da Rare laget GoldenEye, så var det kanskje et andreparts spill? Ja. Ja. Det stemmer. Naughty Dog har vært andrepart, den type studier da. Så har de jo i større og større grad blitt helt kjøpt opp. Mm. Men har vært i en periode hvor de har liksom vært delvis eid av Sony eller en av de andre da. Da er det andre parts. Tredje parts er jo uavhengige selskaper som står fritt til å gjøre avtaler med alle plattformer. Riktig. Mm. Og fjerde parts, det er de folkene som står utenfor og sier hvordan de skal gjøre det. Ja. Ok, har vi et spørsmål til på lager? Rune eller Nick? Carl tok det spørsmålet jeg hadde notert. Mm-hmm. Ja, jeg stjerte det. Mm. Nick, har du et? Ja, jeg har et litet her. Ja, kjør på. Fra, skal vi se, Odin Fjøsene... Oi, er det Hekseberg? Hekseberg? Ja, tror jeg. Skal dere fortsette med Fate of Engine streamen? Det var så koselig. Det er fristende å gjøre det igjen. I hvert fall gjøre lignende ting igjen. Litt sånn brainstorming, game development stream. Ja.
ikke så mye development kanskje, men konseptualisering. Ja, og jeg har veldig lyst til å liksom bare lage min Tintin, sånn som jeg ser for meg Tintin. Ja, det er ikke noe veien for å liksom streame et Photoshop-vindu og sitte og tegne litt og få inn tegninger fra chatten og sånn igjen. Det var jo kjempegøy. Så, og hvis folk har lyst til å videreutvikle Faith of Ancient, så det er jo ikke umulig det heller. Vi har fått mye kult her. Veldig mye stilige tegninger. Ja, ja, ja. Absolutt. Jeg kunne blitt prosjektleder for et old school skytespill, for eksempel. Ja. Hva skulle det hette? Wolfengress. Nei, jeg har allerede navnet da. Jeg har allerede et konsept, skjønner du, som er kult. Jeg tror jeg har snakket om det før, men det skal hete Død. Død, ja. I norsk ø. Hva handler det om? Døden. Ja, men... Det er, jeg kan si da at det er, en, det er inspirert av en kombinasjon av Hunger Games og Cabin in the Woods. Oi! Aha. Og Doom. Og Doom. Ja, ja. Selvfølgelig. Jeg vurderte jo å gjøre det med mitt... Visual Novel Dating Simulator-spill Memento Amore. Men så ble det liksom... Så ble jeg så knyttet til det at det ble mitt prosjekt i stedet. Så er det. Ja. Men kanskje Faith of Engine. Det er, noe, det er mye å bygge videre på der. Absolutt. Yeah. Nei, jeg lurer litt på... Har vi et siste spørsmål? Eller skal vi ta runde av der, kanskje? Vi har snakket lenge nå, så vi måtte runde av. Det har blitt en lang podcast. Jeg må ha lunsj. Da tror jeg kanskje vi tar å runde av der. Så da ser jeg at Level Backup er en podcast utgivet av Moderne Media. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sønnik Larsen og arrangert og framført av Kyoshu Orkestra. Vignettene er laget av fantastiske Martin Herfjord. Du finner mye mer innhold fra oss på youtube.com/levelupnorge. Og det er der også du kan se denne podcasten her med litt video på hvis du vil da. Level Up Nord. Level Up Nord, youtube.com. Ja. Jeg får ikke, det er så mange, vi må, det er vanskelig når vi har liksom Nord og Norge og sånt. Så må du skjønne at, ja. youtube.com/levelupnord. Vi har også en Discord, discord.gg/levelupnorge, og en webshop, shop.spreadshot.no/levelupnorge, og en Twitch-konto som jeg ikke akkurat nå husker om jeg er Nord eller Norge. Det er Nord. Det er Nord. Twitch.tv/levelupnord, Norge går alltid sur her, men da er det noe greit. Støtt oss gjerne på Patreon, patreon.com/levelupnorge, med det beløpet du har lyst til der. Hva er det nå? Ja. Nei, jeg bare, det aner meg at vi må begynne å konsolidere litt brukernavn, eller finne en eller annen måte å løse det på. Ja. Sant. Det er alle de nye tingene våre, altså Norge, og alle de gamle tingene som, Nord. Det var noen som hadde tatt Norge et par ganger. Ja, det er derfor vi har Nord på noen av dem. Ja. Det er det dritt når folk tar navnet ditt på internett. Det er kjempedumt. Ja. Men... Det er mange i hvert fall som har funnet frem til Patreonen våre, Level Up Norge. Og jeg vil si tusen takk til alle som støtter oss der. Dere er bra folk. Yeah. Amazing. Yes. Absolutt. Og med da så sier jeg tusen takk for oss. Takk for alle som har hørt på denne episoden her. Og så snakkes vi igjen neste vek.